at jeg er journalist. Så sånn er det. Jeg har satt opp tre saker som jeg tror det var naturlig at vi fra alle sju politiske partier var her og kunne diskutere. Så det er hovedsaken, ja, det vet ikke jeg da, for mye, jeg skulle si om det er 203, men en del er en sånn sak som var administrasjon som kom på kontoret med, og lurte på om hva skal vi gjøre med eiendom med skattetaksnemnda og klagenemnda for eiendomsskatt. Det har alltid vært tema i diskusjonen her tidligere, så da var det et ønske fra administrasjonen å høre om vi kunne, om vi skulle fortsette å ha fem, eller om vi kunne redusere det til tre. Jeg husker debatten før vi slå oss sammen i 2018-19. Da var vi enige om fem i nemnda, hva heter det? Fellesnemnda. For sammenslagene av. Vi landet på fem av den grunnen at det var trygt det var greit når det skulle være en ny takstrunde på alle eiendommene i en kommune, at det var en del personer fra de gamle kommunene som var med, sånn at vi har sikret litt geografien. Nå er den runde over, og nå er det mer tilbake til en normal drift, kan man si, i eiendommetaksnemnda, ned på Arna og så videre. Så det er jo en fordel å være bare tre, som jeg skriver her, det jeg sendte ut av dere. Ja, kom inn! Har du bare gått ut? Nei, du skal ikke være innkalt nå. Du har fått det. Ja. Hvem er det som står her? Ja, da kommer jeg. Øyvind, jeg er mykker. Nei. Så spørsmålet til politiske partier er om vi synes at det er greit at vi har bare tre i to nemnder av praktiske grunner. Og det her er jo egentlig ikke noe politisk fora i den forstand. Det er et fagutvalg. Jeg var selv leder for gruppen i før 2015 i Hemne. Og vi var tre stykker, og det kom helt godt ut med Johan og første vare for oss alle tre i den gruppen. Og jeg synes at det er jo et fagutvalg, rett og slett. Så det trenger ikke å være politikere helt tatt seg med på det. Jeg var ikke politiker i grunnen. Jeg var mer som fagmann. Så sånn er det, men det er politikere som oppnevner utvalget, og noe hele administrasjonen på skal bestille nye. Vi skal lage en sak på det med iPad-a. Hvordan skal jeg gjøre det? Hvordan kan du se litt om det hvis du husker det? Ja, det begynner jo å nærme seg tid for å bestemme seg for hvordan man skal ha det i neste periode. Og det er også for å kunne få tak i utstyret tidsnok. Det er litt lengre leveringstid på en del ting nå enn det var før. Så det kommer en sak til politisk behandling og rimelig straks med forskjellige alternativer til hvordan det kan gjøres. I utgangspunktet så er vel anbefalingen å fortsette dagens ordning. Det vil si at man leaser. Så blir det noe det vil fremgå av det saksframlegget om hva som er de forskjellene økonomiske oppmeldes. Kjøpt, leas eller avtale med noen bruker eller som blir alternativ. Ok, hva synes politiske partier om det? Vi skal gjerne vete at i dag på noen to saker, det er bare anbefale eventuelt formelskapet eller annet til å gjerne vete at sender. Så vi kan forme et utvalg innenfor den. Martin? Nei, når utgangspunktet var fem for at det var god følge jo med sammenslåringen og ny runde på innholdstaksering, så er vel ikke det så mange behovet der i dag. Da synes jeg det er kanskje noe bra å gå ned til tre nå da. Hvordan kjennes det ut på mikrofonen?
Nei, jeg synes det høres smukt ut. Det som viktig i et sånt utvalg jo at den har, altså som du var inne på, det politikk, det fag, og det mye detaljer og lovverk å forholde seg til. De skal jo utøve det lovverket som vi bestemmer, politikere. Og da det viktig at det tre stykker som stabile og som møter opp og men har et ønske om å være med. Det mye viktigere enn at det et stort utvalg, så tre nok. Du var med på nok så mye møter du kom til den første året. Så det veldig viktig at det ikke personlig varer, men at det rett og slett. Ja, nei, da kan du anbefale Ola at det står tre i høres det greit ute. At du tenner deg inn i den utredningen du skal ha som sånn. Da er det signaler på deg om at det er viktig med fem, så tatt med deg om. Bjarne. Ja, vær så god, Bjarne. Ja, nei, bare fort tre høres veldig fornuftig ut, og så jeg støtter gjerne tre her, og så det henger. Ja. Det er greit. Nei, men da ser vi oss ferdig med den saken. Da er det sak 2. Det er jo da oppfølgingen av et vedtak i kommunestyret. Og jeg tenkte sånn at Ola Morten ble jo bedt om å komme med et forslag om et nytt møtereglement. Og da synes jeg det var rett at alle politiske partier fikk det fremlagt samtidig. Sånn at det er ingen til oss som har noe fordel til hverken ordfører eller noe som helst. Men heller ikke skilt noe som helst. Så nå blir vi fremlagt om det her er heller ikke noe vi skal gjøre noe vedtak på i dag. Vi skal ta det med oss hjem til partiet vår og diskutere det og komme med de nødvendige endringsforslagene hvis vi kjenner på det at det er behov for det. Og da er vi blir det jo et utvidet formannskap som det står i vedtaket som skal gjennomgå det. Og da er det naturlig at vi har med oss de signalene fra partiet inn i det utvidet formannskapet. Og da gjør vi at det er vedtaket i kommunestyret. Så får vi det da behandlet kun en gang i det utvalget, og så får vi i kommunestyret vedtaket en gang i høst. Og det gjør da ja, litt av grunnen er at vi skal prøve å legge til rette for de nye politikerne som kommer og tar over neste høst. Sånn at vi har det perspektivet at det ikke bare nå, men at det er for fremtiden. At vi skal ha en viss mulighet til å ha spesielt det med tida, altså timer som vi bruker på møtene. Som er litt av det som mange har sagt at det er for lange møter. Så det er jo legge litt i bakgrunnen. Det har Nora Morten et forslag på, kanskje. Så kanskje du skal begynne å presentere det nå, da, så får vi se hvor du har koket sammen for å kanskje det. Ja, skal se om jeg får det her nå. Ja. Da får vi... Jeg håper gjerne å få se det når vi ser på skjermen nå. Nesten litt sånn som bak, altså. Men nå ser det ut at det... Ser du det, Bjørn, her? Ja, det er perfekt. Det er som BDR-byen. Det er bra, det er en god start. Utkast er nytt reglement, ja. Skal vi se. Og da er det viktig å poengte at det er et administrativt utkast til et politisk reglement. Og det her er jo... sammen med det gjeldende reglementet. Ja. Da ser, skal du ha filmen med meg her. Jeg er ikke intervjuet sånn som folk vet at vi filmer, kanskje. Hvis det har vært, ligger ikke best av at det er et kamera med. Jeg fikk innrøpt at det skulle filmes. Så er det litt overraskende at det ikke ligger på nett. Nei, det står fett litt møte.
Tenkt ut. Det stod det skulle offentliggjøres på en kommunens hjemmeside, så da. Ja, jeg finner ikke den helt, men det noe det, da. Du filmer den, så... Det ligger i møtekalenderen, som på kommunens hjemmeside. På møtekalenderen så står det at det et møte. Finner ikke noe på... Det noe funnet møte. Møteplan. Ikke møteplan, nei. Det ligger en kalender på hjemmesiden. Som en nyhetssak? Nei, det mulig det nederst. Jeg husker ikke faktisk. Der. Gruppeledermøte. Den kalenderen. Det offentlig gjort. Ja, jeg prøver å begynne på utgangspunktet for den saken dere får til behandling som skal til partigruppene først, som ordfører informert om. Det jo forslaget til nytt reglement, det det gjeldende reglementet, og så KS sitt dokument, møte satt, som dere kanskje kjenner til først før. Kommer tilbake litt til det. Det videre forholdet i prosessen her selvfølgelig politisk, og utgangspunktet for det hele, det jo kommuneloven 11.12, som sier det at kommunestyret skal selv fastsette, altså det delegeringsforbud, til å fastsette et reglement med nærmere regler for saksbehandlinger i folkevalgte organer. Og det den eneste lovmessige ramma egentlig for det her. Sånn at det relativt fritt opp til kommunestyret selv å bestemme hva man skal, hvordan man skal gjøre det. Og hensikten selvfølgelig å ha en fornuftig og effektiv møtegjennomføring. Det det som grunnlaget for sånn type reglementer. Og da det jo greit å si at dette her har jo vært en administrativ inngang til politiske spilleregler. Og det jo drøfta, jeg har ikke bare drøfta det alene. Vi flere som har kikket på det i lag. Og da det viktig å minne om at et utgangspunkt for politisk diskusjon, det det man har bestilt. Et utgangspunkt. Og da det jo da basert på politiske signaler som har kommet i møter, kommunestyret og formannskap, prinsippene fra det dokumentet som KS har laget, pluss det kjørereglene som kommunestyret har vedtatt selv, som sier om hvordan det skal være her i heim. Grunnlaget det jo bestillingen i sak i mars, der man bedt om at det ble fremmet et administrativt forslag som grunnlag for diskusjon. Her kjenner dere kanskje igjen fra folkevalgtopplæringen. Det var før midtid, så jeg vet ikke hva dere hadde, men det et dokument som brukes rundt om i hele Norge. KS sin veileder, som har kalt det, for god møtekultur. Og den med og et standardverk som er allmenngyldig i hele Kommune-Norge. I tillegg så har kommunestyret hjem den her, som sier noe om hvordan vi skal ha det hos oss. Og den jo også da med som et bakteppe. Og så ikke alt her du kan eller skal legge inn i et reglement. Men det som står her noe med som et bakteppe for å kunne si, se på reglementet. Ja. Det samme mal som i dag som brukt. Det ikke gjort veldig revolusjonerende endringer. Det først og fremst presisert, og noen plasser der det behov for det. Det gjort noen språklige endringer der man for eksempel har kommunedirektør i stedet for rådmann som det var før. Og så det utvidet litt rann på noen få områder i tråd med signaler som har kommet. Av de dokumentene jeg visste. Skal vi se. Og gjennomgangen her, jeg sender ut dokumentene etterpå. Etter møtet her, sånn at alle sammen får dem og kan gå gjennom dem selv. Så du står da og sender jo til Venstre da, som etter vedtaket. Den stilte valget i 19. Ja. Men ikke representert. Nei. Det blir jo tilgjengeliggjort selvfølgelig for allmennheten etter kort. Som en del av saksbehandlingen. Ja. Gjort noen definisjoner. På 1.1, for dere som husker det, så det lagt inn en skriftlig delegasjon til ordfører om at man kan ettersende saker, og det først og fremst et forslag til å presisere hvordan man vil ha det i heng. Og det går an å endre. I tillegg så det et behov for å avklare bruken av fjernmøter. Det noe som man må reglementsfeste om man skal bruke det.
Og det har man ikke tatt stilling til, så vidt jeg har sett før. Så derfor så er det foreslått å ta det inn. Så kan man selvfølgelig veta og ikke gjøre det, men det er noe med. Tidspunktene som lå i reglementet er ikke de man har praktisert. Så derfor er det foreslått endret, sånn at det stemmer med dagens praksis. Og så er det jo en åpning for ekstra saker uten bruk av hasteparagraf, men det er en definisjonsspørsmål, altså når er det ordføreren har myndighet til å sette opp ekstra saker, når er saklista satt, er den utsendt når den er utsendt, eller er det fristen som får utsending som gjelder? Det er sånne forhold som man kan spørre seg om, og som det er greit å få avklart, sånn at det faktisk står en åpning eller ikke i det. Votering over habilitet, det skjer jo i dag i den aktuelle saken når man åpner den. Det var beskrevet på en annen måte før, men det er da beskrevet sånn at den er i tråd med praksis på dette sammenhengen. Forslag på å redusere den generelle taletiden fra 5 til 4 minutter. Og det er jo basert på relativt mange innspill om at det er lange møter. Kjenn tilbake til det. Presisert protokolltilførsler. Tydeliggjort hvordan de skal fremkomme, sånn at det er et forutsigbart reglement for det. Det har jo vært diskusjon om bruk av presentasjoner og andre ting. Og det er jo vanlig å regulere det i et sånt reglement. Det er det andre kommuner som gjør også. Det som er presisert i forslaget, det er at man kan bruke presentasjoner når man orienterer kommunestyret og kanskje forberedte presentasjoner. Bare så det ikke er noe tvil om. Og så er det største endringen da, som blir foreslått, det er jo et nytt punkt om taletidsbegrensning i kommunestyret. Og der er det jo en modell som, det er ikke noe revolusjonerende, jeg forstår, det er rett og slett en, ja, mer eller mindre en kopi av Stjørdals praksis på taletidsbegrensning. Og det har nå vært tema siden det første møtet jeg var på 20. mai i fjor. Så tror jeg stort sett på hvert eneste møte så har det vært et tema. Og da tenker jeg at det er jo kryssende hensyn her opp, men det handler om å finne en modell som ivaretar både behovet for en forsvarlig møtelengde og en forutsigbar avslutning. Og det, da er vi på litt mer overordnede prinsipper, da, demokratiske prinsipper. For eksempel er det veldig vanskelig for kommunestyret, som man ikke vet når avsluttes, for småbarnsforeldre. Det å ikke vite om du kan hente i barnehagen eller ikke, fordi at møtet varer så og så lenge, det gjør det vanskelig for enkelte grupper å delta i demokratiet. Så derfor er det flere kommuner, både for det Hadsel og hadde en sånn praksis at du møter er ferdig klokka 4 for eksempel, sånn at folk rekker å hente ungene i barnehagen. Rekke å komme hjem til ungene har kommet hjem fra SFO eller fra skolen. Og så kan du si at det er ulempen med det, at man kan si at man begrenser debatten. Og det gjør man jo delvis. Samtidig så er det jo også et spørsmål om hvor mye taletid må man ha for å få fram sitt syn i en sak. Så det er et kryssende hensyn her da, som man må vurdere. Og så er det et forslag, et utgangspunkt, som selvfølgelig er relativt enkelt å justere. Men det er da sånn altså, at man lager et forslag på når begynner møtet, når slutter det. Man trekker fra, bare sånn for beregninger, så 120 minutter til pause av votering, spørsmål, interpellasjon og orienteringer. Altså alt annet. Det kan gå til at det er 180 minutter, det tar. Men det her er et utgangspunkt for beregninger. Sånn at man har noe å beregne på, og da er det da 240 minutter som er taletid på det møtet. Som utgangspunkt for beregninger som jeg kommer til i neste slide. Bare så det er sagt, det kan være reelt sett mindre. Resterende tid, da, altså de 240 minutterne jeg har nevnt, fordeles da i dette forslaget med 25% per parti. Og 75 per representant. Det vil si at en time deles likt mellom antallet parti. Så om du har 1 eller 20 i kommunestyret, så får du
en del av den taletiden, lik uavhengig. Det den, kan du si, måten å fordele alle partier uavhengig av oppslutning, en viss minimumstaletid. Det resterende 75% eller da 3 timer 180 minutter i det regnestykket mitt fordeles per representant. Sånn at på den delen av taletiden så det oppslutningen din valg som avgjør hvor mye taletid du får. Så det betyr at de største partiene får litt mindre per i forhold til stemmetallet de har, og de minste får litt mer. Og så kan det selvfølgelig justeres fra 0 til, hvordan skal jeg si, mye mer. Og så det da forslaget at partigrupper sier samlet taletid, det jo da et forhold for gruppa. At partigrupper selv bestemmer hvordan man bruker den taletiden, fordeler den. Og at man ikke driver å bytte og gir bort taletid i mellom gruppa. Internt i gruppa er det selvfølgelig opp til gruppa selv. Og at man gjør en bestemmelse på at ordføreren sender ut en oversikt over fordelt taletid på hvert enkelt møte, sammen med innkvellingen, sånn at alle sammen vet hva man har å forholde seg til. Også det en praksis fra journalen. Budsjettdebatten naturlig nok lenger, men også den kan jo gjøres forutsigbar med å legge på 2 timer på toppen, for eksempel. Og at man da fordeler det enda mer på partiene, rett og slett fordi at alle partier har behov for å legge frem sitt alternativ til en økonomisk politikk for kommunen i år etterpå. Så derfor er det foreslått at det i mindre grad er oppslutning ved valg, men at det er hvert enkelt parti som får en større del av kaka der, på grunn av det. Jeg er glad for et spørsmål. Ja. Jeg er enig med deg i forhold til budsjettet, men har du med et punkt hvor at vi kan... Det kan være andre typer saker, og jeg tenker for eksempel når vi skal til med arealplan, for eksempel, altså, sånn at vi har en at vi kan definere budsjettet helt greit, men altså det, i løpet av et år kan oppstå en type sak som gjør det nødvendig at vi har en punkt på det. Ja, jeg kan jo bare ta et eksempel fra Stortinget. Der er jo stortingspresidenten som bestemmer når en debatt er ferdig. Her så vil det jo være naturlig at kommunestyret etter forslag fra ordføreren utvider eller gjør endringer i det enkelte møtet, hvis det for eksempel er arealplan eller andre sånne store saker der man ser at man trenger lenger tid. Så det er ikke noe i veien for det, men jeg tenker det er naturlig i en formannskapsmodell at det er kommunestyret som fatter beslutningene. Men tenker du, Bert Olav, på en litt annen enn det som står med på det, altså ala budsjettdebatten og sånne, tenker du det du tenker litt? Nei, altså det er en... Vi skal ikke lage noen debatter rundt det. Nei, men det er ikke disse spørsmålene. Altså, det oppstår hele tiden ting, da, sånn at jeg tenker det at det er viktig... Vi har erfaring til det at det er både viktig at alt er presisert her, da. Mm. Det er det som er poenget mitt, da. Ja, men kort enkelt partiet kan jo gå inn og gjøre det. Vi har kjent til det som... Ja, da, det er bare et utkast. Det er viktig å presisere, kursen. Utgangspunktet her, det er at når taletiden er oppbrukt, så får man ikke ordet lenger. Noen har praksis på at man kan for eksempel få fremme forslag for den taletiden har gått ut. Eller ha en kort stemmeforklaring, sånn som man ofte har etter gruppen med på. Er det sånn at det er fordelt per sak, eller er det gode partier selv som skal fordele tiden på sakene på et vis da? Forslaget her er at det fordeles av grupper selv. Ja. På hele møtet? Ja. Det bruker lov. Jo. Vi har haft sånn debatten i Harsha. Nei, da er veldig mange kommuner som har et ulovlig reglement, hvis du mener det. Ja. Ja. Men jeg vet ikke hvordan du kan hevde at det er ulovlig. Vi har sett på det i tillegg. Og da var det klart at det ikke kan sette en totaltid på per taler per møte. Nei, ja. Ikke per taler, men per partigruppe. At det er opp til gruppa og forvalte sin taletid selv.
Ja, den skal ikke si da, men det får vi noe unnskyld. Nei, for jeg har sendt inn forslaget til KS-advokatene for en gjennomgang. Og har ikke fått en kommentar på det punktet. Jeg har fått noen kommentar på andre punkt, men ikke det. Det var ikke berørt i hele tatt, og de har gått gjennom alle punkter i reglementet. Så for det er det du gjør noe med å fordele så mye på en representant, og så sette en totaltid på per møte, så er det noe grins taletid at her taler du faktisk her. Jeg kan jo vise deg, eller vise dere. Her er det fordelt. 240 minutter, 31 representanter. Og så har jeg bare satt navn, nei, tall på partiene i stedet for å bruke navn. Men jeg selvfølgelig har gjort et reelt eksempel med kommunestyret som sitter i dag også. Men dette er nå bare for et eksempel, et regneeksempel. Så at forskjellige antall representanter på alle partier unntatt her, jeg måtte jo få det til å gå opp på. Til slutt, eksempelet. Og da blir utslagene sånn. Og her ser man for eksempel, hvis man har en representant, så får man 13 minutter på hele møtet. Har man to representanter, så får man ikke 26, som dobbelt så mye, men man får 19. Altså, man får ikke fullt utbytte av å ha flere representanter. Samme hvis man har tre ganger nå, så får man ikke 39 minutter, men man får 25. Og så videre, utover her. Og det gjør jo at de minste partiene får mer taletid per stemme de har fått, kan du si, innen de største andre. Men samtidig så er det er jo en sånn mindretallsvennlig tankegang i det også, som ivaretar ikke mindretallsrettigheter, for det blir feil å si. For i utgangspunktet så har jo alle sammen den politiske verdien som man har i antall stemmer. Det er det som er utgangspunktet for folk. Men her er det da gjort et forsøk på det da, å fordele det. Ja. Så da kan altså en representant holde innlegg i tre saker per møte, hvis taletiden er 4 minutter. Hvis den velger å bruke 4 minutter på hver sak, ja. Ja, og det skulle nok kanskje trykke. Og når du da har 10-12 saker per møte, så kan du også ikke delta da, til 2-3 til debatten. Jo, hvis du evner å fatte deg kortet, og er litt presis og tydelig, så gjør du det. Gjelder dette også for administrasjon? Nei. Gjelder ordføreren? I utgangspunktet så gjelder det da alle representanter inkludert ordfører. Men altså da ikke administrasjonen? Ikke administrasjonen. Nei, for da har ikke fatt seg i kortet. Det er ikke bestandig at de spørsmålene som spesielt du stiller er mulig å besvare i kortet. Nei, ikke ja-nei-spørsmål nå faktisk, men jeg får stille ikke ja-nei-spørsmål, for du legger ikke så mye premisser i den at det ikke er ja-nei-spørsmål. Så dette her virker urimelig, vil jeg si. Men her er et administrativt utkast, og hva dere synes om det, det er jo for så vidt opp til dere. Men dere skal behandle videre, og det skal ikke jeg. Den debatten tar vi senere. Eller dere senere. Tar med dere tilbake til partiet vår, og så kommer vi med endringsforslag. Synes det skjer bra, da. For hvis en representant da, sier det 30 saker da, da har du... Ja, vi forstår ikke med det. Da har du i praksis 1 minutt per sak. Yes, står der. Mm. Ja, vi må nå bli enige med gruppa si da. Hvem det er som skal frem oss og snakke på den saken? Ja. Og det tenker jeg er ganske demokratisk arbeid også. At han innad i gruppene sin gjennomarbeider sakene og blir enige om hvem som skal snakke på saken. Og det vil jo variere hvem det blir. Ut fra ulike forutsetninger som foreligger gruppene. Og det er jo ikke alle saker som er like interessant. Nei, det er det heller ikke. Og replikker kommer i den hele tiden der, ja. Det er et spørsmål vi må høre om. Ja, i utgangspunktet så er det en del av taletiden. Alternativt så må du legge på en time i den 120 minutteren for replikker, for eksempel. For poenget her, det er også å vite når møtet er avsluttet. Det er ansikten. Ja, men det er egentlig, altså vi springer opp feil treet på alle vis her også. Skal få du rundt som det, ja, man er. Jeg legger ikke noe for den debatten mellom oss. Så her bør vi ha møtt saksdokument på 7.80 siden. Vi har 10-12-15 saker. Vi har 2-3 informasjonsmøter i sommer møte. Da er det ikke taletid, så er det som stær på tida her. Det er ikke derfor vi sa 10,5 time. Vi måtte ferdige på siste møte. Da kommer det et forslag på det siste. Gjerne forklare avslutning.
Ja, det er noe møte, så bestemmer vi møtemeldene. Det er noe antall saker, det er noe komplisert på saken. Ja. Du kan jo snu det hele på høyre også, og se at fordi at vi bruker så lang tid, så kommer ikke ut den saken som du tenkte å ta over igjen, sånn som vi har i dag. Fordi at møtet tar for lang tid. Så det er jo en versjon det også. Nei! Jo, det finnes mange eksempler på det. Nå skal ikke vi... Men bare for å svare helt tydelig, ja. Det er partigruppa som har en dalga der. Vi har jo tenkt å sette mål av representant. Ja. Det er partigruppa, ikke sant? Det er innad til partiet. Ja. Har man en representant i kommunestyret, så har den ene da, naturlig nok 13. Men når man har to, et parti har to representanter, så vil man måtte fordele de 19 minutterne mellom de to internt i gruppa. Men den ene kan være å ta alle inn. Ja. Så har jo Bjarne Sæter for 4 innlegg. Spørs hvor lang de er. Ja, han får 4 innlegg, sier jeg. Jeg hører du si det, men det er ikke sant. Så det... Ja, det skal garantere, er sant. Hør det. Ja, jeg vet ikke om Bjarne Sæter, men Ole, bare takk. Og ditt debatt er spørsmål til Ole Holten. Det er spørsmål til deg, Ole. Kan jeg flyre i forhold til liksom samarbeidende posisjon her, da vil det uavhengig gå taletid til partiet og ikke til posisjonsgruppa. Opposisjonen vet også at opposisjonsgrupperne og der de har en opposisjonsleder og har også en mix med taletid og sånn, er det ikke noe mulig at du kommer på det senere? Nei, jeg kan jo prøve å svare. Altså, partigruppe er jo definert i reglementet, og da er det dem som stilt liste, kan du si. I lag, og hvis at to partier stiller felles liste, så blir det en partigruppe i denne forståelsen. Men i heim så er det ikke noen utfordringer, stiller noe de fleste av dem hver for seg. Så for å ta Arbeiderpartiet og Senterpartiet, som er de to største partiene i posisjon, da, så har de hver sin taletid og kan ikke dele den innbyttes med det forslaget. Ja, og du vil si også sånn som KRF da, som er på samme linje med meg med representant, de får fortsatt også 13 da, minutter i forslaget. Ja, og grunnen til det er at i formannskapsmodellen så finnes ikke posisjon og opposisjon. Det er begrep man bruker, men de er ikke reelle i parlamentarisk forstand i en formannskapsmodell. Så derfor så er alle partiene likestilt i utgangspunktet. Ok, takk. Ja, derfor har du heller ikke en opposisjonsleder, for eksempel, for at det finnes ikke en opposisjon i formannskapsmodellen. Det er en parlamentarisme-begrep, egentlig. Ja. Jeg skal gå litt mer kopp. Men jeg gjenta en gang at her er jo et forslag, et administrativt forslag til hvordan de politiske spillereglene skal være. Så jeg håper at dere endrer nå, eller så blir det litt merkelig. Så at det er litt debatt og litt dynamikk rundt det, det er jo naturlig. Men jeg tenker at det er lettere å diskutere når man har et grunnlag å diskutere på. Og vil man ha dobbelt taletid, tre ganger så mye taletid, så er det bare å legge til den tiden man trenger på møte, så får man til det. Det legger ikke man borti. Det er kanskje vent på. Han som er ut. Det legger selvfølgelig noen avrundinger i det her. Det har ikke gått opp så rent som det ser ut for. Men det er jo noe som jeg tenker at man har et fast regneark, og så fordeler man. Og når valget er ferdig, så vet man jo fordelingen på representanter. Så frem til noen bytter partiet underveis, selvfølgelig, men det er det blitt vurdert så mye omkring da, egentlig. Det har noe skjedd? Det har skjedd, og det skal jeg si, skjer. Hvis vi stadig vekk, men innimellom. Ja. Vær så god, nå må jeg komme.
gjør det for noen for selv. Det vil være vatten her. Særlig. Vi hopper videre. Her er jo hovedendringen, som jeg sa. Så den jeg brukte mest tid på å se. Og da er det jo blant annet sett en del på andre reglement også. Hva andre kommuner gjør. Og det kan jo være litt forskjellig. Og det er jo noe av det som er spennende med politiske reglement, det er at det er veldig forskjellig. Har du et spørsmål, Bjørne? Bare har du fått sitt spørsmål, vet du? Jeg har fått da. Ja. Det ikke så... Forarbeidene til kommunaloven har jo en, sier jo noe om utredningsplikt. Og det kan jeg komme på spissen en gang i forhold til å vurdere om den er sånn eller sånn, om den er oppflyttet eller ikke. Sånn som man har med denne en lovlighetskontroll som kommer til behandling noen slags. Så derfor så tenker jeg at vi ikke skal si noe i reglementet om det også, for det handler om når man tar saken til behandling også. Det er jo åpenbart en del av de folkevalgtes saksbehandling, det er jo. Litt presiseringer på votering og innstilling. Også er det jo lagt inn da, etter budsjettmøtet i fjor, et nytt punkt om avstemning ved budsjettbehandling. Og der er jo... Det er jo brukt norsk lovkommentar på den delen der, som er skrevet av Jan Fridtjof Berndt, som vi har vært kjent med det siste. Og der konkretiserer man jo at budsjettet er en sånn, det er en samlet virkning som er votert over i enkeltforslag i et budsjett, og så ikke vedtatt noen inndekning for det. Da har man ikke et samlet budsjett. Og det er en av hovedoppgavene til kommunestyret, det er å vedta et budsjett, et helhetlig budsjett, som er lovlig, for kommunen, for det påfølgende året. Så der er det noen presiseringer. Og så er det gjort litt tilpasninger på punktet om spørsmål og interpellasjoner for å prøve. Enda har vi spørsmål. Ja, i ferd budsjettmøte så vil administrasjonen innføre forbud mot benkeforslag. Er det det som ligger til det her? Forbud mot benkeforslag er ikke det. Det oppfatter jeg at administrasjonen har foreslått heller, men at man må ha et samlet budsjettvedtak til slutt, det må man jo. Det står jo i lovkommentaren, så det er noe greit da, hvis... Så hva var da, ja, men hva var da bakgrunnen for det behandlingen som var gjort i ferdbudsjettmøtet? Det var som spurte om det var en grei måte å gjøre da vi startet saken. Og det var greit at vi gjorde det på den måten at vi kalt enkelt partigrupperinger kom med en forslag for vår helhetlig budsjett. Vi gjorde et tak på det. Vi modellet på det. Vi modellet på det, og vi tok en ekstra-runde som du var spesielt om for å komme oss videre. Men er det det som er forslaget her nå? Ja, at Harstad-Estad skal komme med et forslag med innjakring i de punkter som dere skal få inn i budsjettet. Og det blir altså ikke mulig å endre på punkt i posisjon til et forslag? Det er mulig å endre på det. Jeg tror det er likast at les forslaget når det kommer. Men nå bruker vi tida på å diskutere. Ja, vi ba nemlig om å få det på forhånd selv. For 9 måneder. Ja, men det er ikke saksbehandlingen da. Nei. Vi har en orientering, og så blir saken sendt ut til partigruppene, og så får partigruppene diskutere det, før det kommer i formannskap, utvidet formannskap, og så kommunestyret. Vi har sluppet det da, hvis vi har fått det på forhånd. Sluppet. Og stilte spørsmålet her. Nå skal vi ta med tilbake til gruppa der. Ja, men da står det sikkert beskrevet i det utkastet til... Ja, det er noe forsøkt presisert. Men det vi snakker om nå, det er noe vi gjorde for 9 måneder siden, en år. Jeg bare nevner det. Ja, og da går det ut fra at det er din presidensen som blir videreført i det kommende reglementet. Ja, du får nå se det da. Marte? Nå er det her et sånn møte rundt et bord.
det sånn at vi skal rette på andre og bli om ordet her? Spørsmål og interpellasjoner. Der er jeg foreslått å innføre praktisk med at skriftlige spørsmål og interpellasjoner blir sendt ut sammen med innføringen. Og der er det jo 10 dagers frist. Altså man må sende inn spørsmål, skriftlige spørsmål og interpellasjoner 10 dager før møtet i dagens reglement. Og det er ikke foreslått endret på det, men for å forberede forsamlingen så er det foreslått at de blir med ut sammen med de andre. For det har man jo tida til når de skal sendes inn så lang tid for det. Også noen presiseringer på adgangen til skriftlige spørsmål med svar, skriftlige svar på spørsmål og interpellasjoner. Det har vært et tema noen ganger om man skal gjøre sånn eller sånn. Presisering på skriftlige spørsmål og interpellasjoner er forbeholdt kommunestyret. Og at de som ikke besvares i møtet på grunn av tid, fremmes på nytt til neste møte om man ønsker det. Og det er jo for å rydde i det der med at mange spørsmål har blitt med over til senere møter, gang etter gang. Og at man til slutt har en lang liste med spørsmål som ikke lenger er relevant for den saken er avklart. Og det derfor er det foreslått å få en sånn, et krav til å gjenta spørsmålet hvis at man fortsatt mener at det synes det er relevant. Så da vil jeg også komme bak til kua igjen da, hvis det er nye spørsmål. Eller hvis ikke i alle fall. Slik at vi som nå da har et fremdeles ubesvart spørsmål ett år etter at det var stilt. Ja, det er nå opp til det dere vet her i reglementet. Om det skal komme først, det kan jo være en ordning som sier at den skal prioriteres da. Det kan man jo foreslå. Hvis man synes at det er rett, altså at gamle spørsmål skal prioriteres. Men det her er da et spørsmål som har stått ubesvart. Det er altså, det er innsendt, og så er det sagt at det skal besvares, det har ikke skjedd. Skal det da likevel stilles på nytt i neste spørsmål, eller er det da opp til Andersson å svare det ut, slik som det står i dagens møtereglement? Administrasjon har jo i utgangspunktet ikke noe forhold til det. Vi svarer på det som ordfører ber oss om å svare om, eller møtet vedtar at vi skal svare om det og da. Det er utgangspunktet for det. Og, ordfører da? Ja, det er ordfører som er organet egentlig der da. Skal han besvare det som ikke blir besvart? Det er skriftlig spørsmål. Nå i dagens reglement står det at det skal besvares skriftlig. Interpellasjoner skal besvares i møtet. Ikke mye om møtet. Når det gjelder skriftlige svar på spørsmål, så har vi jo gjort litt forskjellig. Vi har sendt ut svaret via administrasjon til å svare ut de skriftlige spørsmålene. Og det er mange om at svar ikke har vært godtatt, fordi at det ikke har vært det svaret som nettkommende har forventet å få. Dermed ikke besvart utifra, spesielt det du ennå har sagt. Men det er det får vi nå se om hva som står. Vi setter oss ned i fred og ro og se på teksten, hva som står, og sammenheng med det vi har i dag, og eventuelt ender på det forslaget som Nordland Våpne har fått på videre. Ja, vi har vært innom den i midten her. Neste siste punkt presiserer at utredningsplikta gjelder i saker som behandles. Så det ligger til grunn i alt av politiske saker, og at man derfor har i ordning der konkrete vedtak skal oversendes for utredning før endelig vedtak fattes. Og det handler jo blant annet om å gi muligheten til å få et forsvarlig saksgrunnlag før man fatter vedtak. For det vil jo være mulig å fremme ting i en sak eller i et spørsmål, interpellasjon, der det ikke foreligger noen form for utredning i forkant, men som allikevel vil binde opp kommunen enten med penger eller på annet vis, uten at man er utredet. Og derfor har en del, ganske mange, eller de fleste kommunene, uten at jeg har statistisk grunnlag for å si det, for jeg har ikke lest alle reglementene, er i ordning som tilsier at det i utgangspunktet skal oversendes for utredning, som hovedregel. Spørsmål til den. Det er utredningsplikten, ja, det er bra, det blir presisert, men slik så trønner det energisaken her nå. Det at et vedtak var lagt inn i et annet vedtak. Eller en sak, unnskyld, var lagt inn i et annet vedtak. Blir det presisert?
at det var greit. Nei, at det at det så sak skal utredes, ikke bare legges inn som et punkt i et vedtak. Ja, da da du inn på dere med dine ja, nei spørsmål dere, det legger du en del premisser som ikke sant inn i spørsmålet. Ja, det kunne statsforvalteren fra bli avgjørende hvis det innsendt. Ja. Det gjør den. Men det ikke innsendt til øvende overledskontroll. Ja, unnskyld, den blir behandlet til neste kommunikasjon. Ja, og den ferdig. Det nå et forhold vi får komme tilbake til. Akkurat det. Men ja, den måten å behandle saker på, spørsmål som henger sammen i samme sak, det vil fortsatt være mulig med reglementet der, ja. Siden det lov fra før. Men det jo synd. Hva videre du da? Ja, det blir veldig vanskelig avgrensning. For hvis det enkeltpersoner som skal definere hva som en sak og hva som to saker, og hva det som henger sammen med hva, da blir det, det blir veldig synsomt. Ja. Men det blir fortsatt muligheten hvordan til å komme med kommentarer i en sak og si at den ikke godt nok utredet. Den ber om å sende tilbake til administrasjonen. Ja. Ikke sant? For det er jo den muligheten vi har hvis vi føler at den ikke godt nok utredet. Det legger vi forarbeidet til kommuneloven, og det er at hovedprinsippet er at når kommunestyret tar en sak til behandling, så har kommunestyret sagt at den her er forsvarlig utredet. Det er hovedregelen i utgangspunktet. Og det gjelder fortsatt i det reglementet som blir sendt ut etterpå, at si, forarbeidene til loven gjelder også i heim. Ikke, vi har ikke andre regler på det. Det man kan gjøre er selvfølgelig å innskrenke det, men man kan ikke utvide det, tenker jeg. Det har vært en diskusjon om kravet til skriftlighet, og det da presisert. Sånn at det... Ja, den skjønner jeg ikke. Muntlige spørsmål. Ja, det en formulering om skriftlighet i dagens reglement. Fra, altså det kan ikke stilles krav til skriftlighet fra spørrer, tror jeg formulerer her. Nå tar jeg det fra husket. Jeg har foreslått at det skal gjelde både spørrer og svarer, sånn at det ikke er noe usikkerhet hva som står i den bestemmelsen. For det har vært en diskusjon om hva det egentlig betyr det som står der. Og ja, så nå blir det myntlig på alle mann. At det ikke kan stilles krav om skriftlighet hverken fra spørrer eller svarer. Det betyr at det ikke har lov til å svare skriftlig, men det betyr at hvis du stiller et spørsmål til en og de alle, så kan ikke du fremme et myntlig spørsmål og kreve at han skal svare skriftlig. Nei, det er noe... Det er noe til han som skal svare ut, om han kan svare på stedet. Heller om han må, som det står i dag, heller om han svarer med en senere anledning. Og det du peker på at det har vært en senere anledning er myntlig. Det har vært usikkerhet rundt praktiseringen, og derfor er det forholdsvalgt presentert. Jeg føler at vi går også inn i saken her når han helt på å legge frem noe, så synes jeg det at vi får litt mer ro rundt det, sånn at vi får gå gjennom det, og så kan han ta med seg saken tilbake til gruppa si og diskutere og debattere det i det rette fora. De skal ikke debattere det her nå. Nei. Men det er jo spørsmål, det er jo våre spørsmål også. Det er... Bjarne, jeg har et spørsmål. Vær så god, Bjarne. Ja, tilbake til kursen til innføre... at skriftlig spørsmål og interpellasjon skal sendes ut med innkalling, betyr det da at, at skriftlige spørsmål må komme 10 dager før, og så går de i retur da senest med innkalling av 5 dager før? Ja, det er jo dagens praksis, at det, eller reglement, at det 10 dagers frist på skriftlige spørsmål. Ja. Så den videreføres, eller foreslås videreført. Og så er det selvfølgelig sånn at hvis man reduserer fristen på skriftlige spørsmål, så vil ikke dette være mulig. Hvis at innkallingen går ut før fristen har gått ut, så kan man jo sende ut dem. Men det er jo et forsøk på å forberede representantene enda bedre på møte, at de får interpellasjoner og spørsmål i forkant av møte. Greit, takk. Men, ja, Marie. Ja, men ikke svaret skal kjennes ut etter nei. Det du tenker på når Bjørnus sa retur, så svaret skal kjennes ut når det skal komme i møte. Ja, hvorfor skal ikke svaret sin at ut med innkallingen? Det er noe like greit. Jeg følger på en interpellasjon, så er det noe... For dette er veldig kort tid fra innkallings... Nei, fra innsendingsfristen på spørsmålet interpellasjoner og til... Fem dager. Ja, men vi sender ikke ut 5 dager før, vi sender 5-7 dager før, som regel. Og har du i helg innimellom der, så er det noe. Da har du ingen dager igjen til saksbehandling. Så da kan vi lekser godt flytt innsendinger, for det er så grunnen til at vi er 10 dager igjen, for at ordføreren skal, unnskyld, skal vi inn og svare
til det går ut. Hvordan tror du, hvis ikke så er det så grunn til at fristen ikke kommer tettere opp utsendingstidspunktet, altså ikke å skulle holde det? Ja, dagens frist jo satt uavhengig av et utsendingskrav for at svarer skal ha tid til å kunne svare. Det har jo ikke noe med utsending å gjøre. Jeg må nå få lov til å si det da, som kommentar til spørsmålet, at, at 10 dager for ordfører, jeg holder faktisk på med en del andre ting, bare å ha kommunestyremøter og formannskapsmøter. Det er en god del andre ting en ordfører holder på med i mellomtida. Så gjør at det ikke sikkert jeg kan ha tida til å sette meg ned og skrive. Jeg sitter ikke hele neten og skriver da, på stedet. Så det... Det kan jo variere mye fra møte til møte, om det er mange eller få. Ikke sant. Og det kan jo være at, at svaret ikke er så enkelt. Det er noen undersøk, man må ta telefoner, og det ene gang så gjør at dagene går fort da. Og det er fort to helger og inn i det, 10 dager. Yes, jeg håper videre. Vi begynner å nærme oss slutten. Du var inne på det i stedet, Nær, men forslaget nå er å gi svarer nødvendig tid til å svare, samt utvidet svarte på oppfølgingsspørsmålet på spørsmålet i interpellasjonen. Og det er rett og slett for å ivareta kompleksiteten i enkelte spørsmål, at man faktisk får til å svare ut, sånn at det blir et reelt svar på ting. Så det er et forslag. Der ligger det jo begrensninger i dag. Den totaltiden på svar og spørsmål, og da, det er opprettet, altså 30 minutter. Det er ikke foreslått endringer der, nei? Nei. Og det blir jo en del av det uttrekket, kan du si, av hvis man har et møte på 6 timer, så blir jo den halvtimen en del av de 120 minutterne som man trekker ut før man beregner. Mm. Det er ikke noe av det fortsatt forslaget av det politikken møtet? Jeg har ikke endret noe på det, nei. Nei. Men det er jo en god anledning til å... Ja. Vurdere det jo. Og så er det samlet noen nye punkter på slutten. Og det er et nytt punkt for å konkretisere hvordan møteplanen fremkommer som forslag. Det er konkretisering av gjennomføringen av folkevalgtopplæringen. Og det er rett og slett foreslått for å kunne begynne forberedelsen av den tidlig. At man kan planlegge et løp tidlig, sånn at man får på plass gode foredragsholdere, at man får komme i gang fort da, etter et nytt valg. Så kan man selvfølgelig endre på det, hvis at et nytt kommunestyre blir helt annerledes, har helt andre prioriteringer. Men i utgangspunktet så tror jeg det er lurt å si noe om det, sånn at man får forberedt det. Og det er jo en veldig viktig del av saksbehandlingen, det er jo folkevalgtopplæringen som er først. At man har en felles oppfatning av hvordan spillereglene er, for eksempel. Ellers er det åpnet for særlige bestemmelser for enkeltutvalg, der det er ønskelig. Det er ikke lagt inn noe spesielt, men en plass for å legge inn hvis man ønsker særlige bestemmelser for enkeltutvalg. Jeg tenker at dere utvalg er veldig råd, eller alt. Nei, veldig råd er jo noe på det. Ja, men det er om man ønsker særlige bestemmelser for enkeltutvalg. Hva er det sånn? Ja. Særlige møtereglement som gjelder kun for eldrerådet, for eksempel, eller andre rådutvalg, ungdomsrådet. Og til slutt særlige bestemmelser for innstillingsmyndighet, sånn at det er klarlagt hvem som innstiller hvor. Det er jo et forslag. Altså, du har forslag til ting i de to punktene, kapitel 2 og 3. Ja, så de ligger inn i reglementet, så dere ser dem, skal jeg si, når dere får dem. Men spesielt den her er det jo absolutt mulig å utvide. Den ikke er veldig omfattrik, for å si det forsiktig. Men det er lagt til rette for, ja, egentlig for å utfordre dere til å tenke på om det er noe som bør gjøres der. Til sist, så... her er ikke lagt inn, men det er kanskje det for et vurderingspunkt. Jeg sa i sted at jeg har trålet en del reglement nå i forbindelse med arbeidet her med saken. Og lest en del både nabokommuner og lenger unna.
Og i Surnadalen så fant jeg jo et eksempel på det jeg kaller et klargjørende formulering om retningslinjer for forholdet mellom folkevalgte organer og administrasjon, som administrativt synes var fornuftig å ta inn. Men det er, altså når det er et forhold som gjelder administrasjonen selv, og det er et politisk reglement, så tenker jeg det er mer naturlig å henge det på siden. Og så er det opp til dere å ta det inn, eller ja, ikke. Det er det på et annet også, selvfølgelig, men å henge det på siden, så er det et tydeligere signal om at det må vurderes. Og så kan man jo diskutere hvordan hjemling man har av det, et sånt type vedtak, men jeg kan gjenta som jeg begynte med litt om Stortinget. I utgangspunktet så er det vurdert sånn at Stortingets begrensninger i hvert fall er akseptable begrensninger i kommunestyrene. Der har man blant annet taletid, men man har også noe som en bestemmelse som sier noe om hva man har lov til å si på talerstolen og ikke. Og det er ansett som rett at Stortinget kan begrense hva som blir sagt på talerstolen. Så det er, jeg synes, ulovfestet rett. Ja, det. I forhold til hva som er lov til å si på talerstolen, hvis det da blir sagt lær, det som da ikke er innenfor følget reglement, vil det da bli konsekvenser, eller er det liksom, eller bare flyte lær? Nei, det som står i dagens reglement, det er jo at man først kan ta fra noen ordet, og der er det bortvise vedkommende fra resten av møtet. Det er jo dagens reglement. Og det er ikke endret noe på det. Det er litt foreslått å endre på det. Så det er videreføring egentlig på de områdene. Mulig at det ble gjort noen presiseringer, men ikke på innholdet, det reelle innholdet i det gamle reglementet er ikke endret på det. Men det var det ikke om lovverket som kom igjen. Ja, altså det med å frata ordet er jo helt udiskutabelt. Og så er det klart en skjønnsmessig vurdering. Hva er et grovt overtramp som jevnlig bortvisning fra et møte? Ja. Men igjen, det er en del av reglementet som lå fra før, så det har ikke vurdert særskilt. Ja. Yes. Dette var det. Ola, nei, ikke John. Mye av de endringene som du presenterte utgåttet av Jesu kommunestyret, vi har jo det andre utvalg. Er det gjort et skille der? For eksempel i taletidsbegrensning og sånn på de... Ja, ja det er kommunestyret. Det er foreslått taletidsbegrensning på ikke andre utvalg. Og det er noe når man kan vurdere. Man kunne ha begrenset for eksempel formannskapet i tillegg, eller man kunne begrense alle hvis man vil. Og så er det vanskeligere, tenker jeg, jo lenger bort fra kommunestyret du kommer og skal bestemme hvordan man skal drive. Men din særlige bestemmelse er jo egnet til nettopp det å sette noen konkrete spilleregler for andre organ i tillegg. Gjør det? Ja, det var et spørsmål til kommunedirektøren. Du har ikke sett inn og vurdert, eller har du vurdert det vi har snakket om tidligere, det vi kaller for spørretime, og som er en åpen spørretime i forkant. Har du undersøkt noe i forhold til hvordan de andre kommunestyret har praktisert og gjennomført sånne ting, eller har du ikke vært et tema i oppbyggingen av det nye reglementet? Jo, det kan jeg snakke om, for det har vi kikket på, og det finnes kommuner som har en sånn praksis, altså en åpen spørretime for innbyggerne. Folkevalgte har jo en fri tilgang til å stille spørsmål i møter. Det kommunen kan gjøre, det er å regle hvordan det skjer, sånn at det blir innenfor ordnet former. Men adgangen er der. Innbyggerne har jo ikke den muligheten i utgangspunktet. Basert på bruken av det i andre kommuner, altså at det er veldig sjelden og veldig lite, så er det ikke foreslått tatt inn noe. Og det er ikke så veldig utbredt, hverken i reglement eller i praktisk bruk eller andre plasser. Så derfor så er det ikke med. Men det er jo noe det går an å ta inn. Det finnes eksempler på det fra andre kommuner.
Bare siste spørsmål. Jeg regner med at du skal vi ta det med her til våre egne partier og på minstfell, men når er det, når kan det her nye reglementet bli tre i kraft da? Jeg tenker at vi skal vel gjennomføre og praktisere med det her i den siste delen av den perioden der vi kan gjøre. Ja, det kan jo kanskje si at nei, så først nå skal vi jo ha det i et utvidet formannskap. Og det blir ikke noe førstkommende formannskapsmøte. Det blir på neste. Jeg synes vi må, som parti må få tid nok til å behandle det. Vi skal vel ha et formannskapsmøte ut på september en gang. Jeg husker ikke datoen i farten. Kanskje blir det muligheter for å ta det der. 20. 20. september, all tidligst. Vi får til å behandle det i et utvidet formannskap. Og så har vi jo da et kommunestyremøte 29. Da blir det heller ikke med der. Så da blir det jo på oktobermøte, det er all tidligst. Som er mest sannsynligvis. 27. oktober. Det er det som de tidsplanene tenker på det her. Og da blir det praktisert etterpå når politiet er godkjent i februar. Selvfølgelig det. Ingen flere spørsmål til anlegget til Nordland i jord. Så da... Jeg kan jo si, som jeg har sagt noen annen sammenheng, at er det noen som har spørsmål til det her underveis, så er det selvfølgelig bare å komme med dem, så praktiserer vi dem på samme måte som før, at den, det er den som spør, som får svar, og ingen annen. Mm. Det går an å si det, om det er andre beregningsmåter man vil ha, ja, forsøkt etter andre, bistår vi. Takk skal du ha, da ser vi oss ferdig med sak 2. Jeg fant det som var referert til når det gjaldt total mulighet, som er det største utfordringen her. Jeg er kjølig glad for at det blir, kommer et nytt i reglement. Det er mye uklarhet og forskjellig hantering, så det setter stor pris på. Men akkurat når det gjelder møtetiden, det taltiden her, så er det kjølig uheldig. Når små partier altså kan... hvis de har saker som de bringer for, så er det altså da kun tid til tre innlegg og en replikk. Det går ikke an. Og nå fant jeg en svar som jeg refererte til. Jeg står at justekspert er kritisk til bruk av taletid. Og da er det han Bernt i kommende rapport, og der sier han det å ha begrenset taletid for hele møtet, og ikke til å ha en egen sak, det er ikke skal gjøre. Så det er, altså et parti må komme til ordet i alle saker hvis de mener det, og da legger jeg begrensning. Altså, du har ikke en uten gang hvis du skal gjøre det. Kom med et lite innspill til hver enkelt sak, og hvis vi skal behandle saker, så skulle jeg tro at partiet burde si hva man. Takk. Det var et innlegg til det som kommer senere, sånn da. Det er riktig sånn demokrater. Nei, jeg bare tenker at det er noen kommuner som får møter til å virke kortere, som er mange ganger større enn oss. Så det at vi må samarbeide og kikke litt på dem, det tenker jeg er noe mer fornuftig. Så får vi ta debatten innen de partiene. Og så den demokratiske runden, det er jo det som foregår i partiet, og da får man noe fordel. Det tar det til, og kanskje er det lurt da, at man forbereder sakene mer. En mål. 13 minutter. Da var det godt forberedt. Ja, men, ja, det går ikke. Men altså, det er også helt seg, det fungerer. Men altså, vi skal begynne med den debatten nå. Vi har fått framlagt orienteringer fra Nordland. Fortsett deg til det, og nå sender du det ut til oss. Ikke sant? Og da er det opp til oss å ta debatten i hvert enkelt partiet våres. På det her, og komme fram på det første ordinære møte der vi skal behandle der, det er i formenskap, et utvidet formenskap. Det er da vi skal debattere der. Men ordfører, hva er da vitsen å kalle inn på møte her og ta ut? For å få den her orienteringen. Vi kunne fått den når som helst og bare utsett den ned på oss, men nå sitter vi her, ja, vi som faktisk har innspill, alle partier er invitert.
og at vi da diskuterer og ser på hvordan vi diskuterer utfordringene da, med dagens utreglement I fellesskap her, det vil jeg nå være formerkjennende, du tror. Ja, men hør her. Kommunestyret har gjort et vedtak. De har vedtatt at det utvidet formerkskap, det også alle politiske partier med. Det der vi skal debattere her. Det et møte der vi ba kommunedirektøren om å legge det frem sånn at vi har muligheten til å stille spørsmål. Det har vi fått nå. Og nå kan vi gå tilbake til partiet vår og debattere med dem, komme med endringsforslag i forhold til det som Ola har lagt frem. Og det her, det synes jeg det vi egentlig har fått kritikk for av også deg når at jeg ikke har invitert til sånne møter. Men vi tar ordet til debattere når vi har møter og ikke bare få informasjon. Martin? Det blir utsendt. Hvor blir det utsendt? Eller de gruppelærere som formidler til medlemmer i år, skal jeg si. Eller jeg kjenner ikke først agenda, for da kan jeg ikke sende via. Jeg har tenkt å sende på e-post til alle som skole, her og skole har vært her. Her? Ja. For at først, så formidler vi videre til kommunestyrelsen. På første agenda kommer det I innkallingen til møtet den 20. Så da skal det sendes ut den 13. Etter praksis, eller skal sendes ut den 15. Men I praksis blir det ut den 13. Og da blir jo møtepapirene offentlig sammen med en saksutredning på en saksfremlegg. Og da jeg allerede sitert hva de her vedleggene blir da, der, sånn at man har et bredest mulig grunnlag for å vurdere. Hvis det andre ting man ønsker, så kan det jo være lurt å varsle om det, hvis det noe man tenker at bør være med som vedlegg, sånn at alle har samme tilgang til det. Det har for eksempel gått an og lagt med et sett med andre kommuner siden de møtereglementet. Jeg ikke sikker på at det har så stor verdi, fordi at det veldig sprikende hvordan man praktiserer ting I kommunen-Norge. Ja. Jeg synes det hele har vært en god runde personlig, ja, for å få det ordet til å stå og snakke til oss, og ta for at vi har sett frem seg der, og vi har fått høre litt bakgrunn for hvorfor du foreslår det du har foreslår. Så det opp til oss å komme med endringsforslag, Jeg vedtak I formannskapet, utvidet formannskapet, som blir da innstillingen til kommunestyret, der blir vedtatt hvordan møtereglementet skal være. Så jeg synes jo denne prosessen som lagt opp til de rette måtene her da. Enda har ikke enig I det, skjønner du? Nei, ikke det. For når det nå står at vi skal sitte med ditt bord, så har vi noe helsevis ikke paralog. Og når vi da ikke skal diskutere denne saken, ja. Men kan det skjer det da med sagt vi? Skal vi da bare få informasjon, og så vi ferdig herfra? Så jeg litt overrasket over at det ikke åpnet seg en debatt her nå I denne saken. Ja, men vi må da finne ut litt hva det her betyr for oss, hva for oss. Nå når vi har fått orienteringen før vi begynner debatter, eller så vi noe forholdsinntatt på hvordan det her vil slå ut for hva vi venter oss. Hvis vi ikke I mål av I god tid lese oss gjennom dere her som er mulig annerledes derfra Vi fikk jo mulighet til å stille spørsmål og jeg tenker det at vi har jo fått en fin orientering til Nordland Morten nå og vi skal ta det med tilbake til gruppa våre, så det det vi må diskutere vi sitter jo ikke som en enkeltperson bare og diskuterer her nå vi har fått en orientering som vi tar med tilbake til gruppa våre, diskutere det der, og vi må tenke gjennom det, som noe de alle sa. Og det synes jeg bare skal kjempegreit. Men I likhet med debatten som neste gang nå, så det nå en problembeskrivelse her som burde ha fælt med for oss, som en helsing til gruppemøter. Hva problemet vi prøver å lese, og hva det vi skal lese det. Og det vil jeg tro at alle her har innspill til hvordan vi kan drive bedre kommunestyret. Jeg har det I alle fall, men hvis det ikke altså, det kan skje det at administrasjonen vil lese dette på et vis, men og det har vi sett tidligere også, vi har tidligere også I begrenset taletiden, møtet etterpå at det ble rekordlangt.
Så det ikke det problemet ligger. Vi har beskyttet for det sitter for mye spørsmål og interpellasjoner. Spørsmål og interpellasjoner er greit, så det har de med per møte. Så det tyder at vi ikke enige om problemet her, altså. Og da, det det her fora her skulle vi bruke av det. Marit, eller Marte, Marit. Ja, problemet ligger jo til at vi ser problemer ulikt. Du ser et problem som vatteplaten I rommet ikke ser, kanskje. Og da har vi lagt opp det, at altså, på fylkesnivå og stortingsnivå, uansett på nivå, så ikke enkeltpersoner som personer sett I et møte og avgjør hele. Jeg kan ikke være med arbeidet selv så mye av det. Det må jeg ta med hele gruppa til meg, Bernd. Og det her det lagt opp til her nå, som du velger å ta alene eller ikke, det opp til deg. Men vi andre forholder oss til normale demokratiske prosesser. For meg så det helt naturlig at nå får vi en gjennomgang. Vi får til spørsmål, vi tar det tilbake, så smelter det seg, og så får vi vurdert det. Problemet kommer vi aldri til å bli gjennom det. Vi felles, vi har ulike problemstillinger. Og da kan vi løse det på måten som lagt opp til. Men hva da? Hva for sikkerhet vi I dag da? Vi har sagt det mange ganger. For å få informasjon fra noen annen. Ja, det. Ja, den største utfordringen jo møtetida. Den var jo så veldig lang at folk vegrer seg for å være med på møter. De melder inn før møtet begynner at de må gå da og da. Og sånn tenker jeg at det kan ikke være. Hva for en for lang? Ja, hvorfor en for lang? Det akkurat det vi kanskje har litt ulikt syn på. Hvorfor møtene for langt? Så det det vi prøver å ordne nå. Martin? Ja, nei, det var det som også heldig enn egentlig. Kan jeg kanskje det siste året, at jeg synes at det var veldig løpernes kjennelse at folk har kollektivner. Det liksom ikke en person, men det 4, 5 og 6 som forlater møte før det ferdig, så da helt åpenbart at vi må gjøre noe med tidsbruken. Og vi tyder med dem til noen at andre kommuner faktisk skal være det større kommuner. Andre lenger kommunestyret til at det 4 timer, så det muligheter. Det jo en ting, Ola Morten, som du kanskje ikke tog med I utredningen av de forslaget. Det da de orienteringssakerne. Så ja, kanskje var det lurt å tenke på om det skulle ha vært noe der, enten tidsbestemt eller noe rundt det. Så jeg vet ikke om du har tenkt noe på det, hvordan skal vi gjøre det? Nei, som oftest så det jo et politisk ønske om å få orienteringene. Så, men det fullt mulig å legge begrensninger på det jo. Men I utgangspunktet det jo ordfører som setter opp saklista, som også bestemmer hvilke orienteringer som skal være på den enkelte møte. Og vi har jo fått inntrykk av at jeg ønsker å få orienteringer fra kanskje noen av holdene. Kanskje kommunestyret bør få orientering om det som noen av oss var på litt eller hørt. Men altså, hvis det blir begrenset sånne ting, så det jo en begrensning I demokrati det også. Vi har det, bedre måler. Ja, du kom inn på det litt med orientering. Det har jo vært praksisen mange ganger at vi har hatt to orienteringer fra utenfor kommunestyret, og det har vært gode dem. Men det klart at når vi har startet klokka 10, så har vi kanskje ikke begynt saksutredningen og saksgangen for klokka var 1. For det har også kanskje vært en lunsj imellom. Så det klart at om vi skal ha en eller to eller tre, det spennende for så vidt ikke rolle, men det ofte en lang innledning som også har vært med å forlenge møte, kan du si da, total møtetida. Så mitt forslag det har ville vært I hvert fall å begrense eventuelt taletida på dem som har det her, for det jo viktig at vi får informasjon på alle måter, men det som sagt, mange av de møtene har tatt lang tid den orienteringsbyten før selve saksfallen har begynt, så det noe vi kan ta med oss, tror jeg, og tenke over. Og komme et forslag til det administrative utvalget som noen har kommet med. Yes. Replikker du om det da? Nei, bare replikker du på Marte. For oss, det at det flere som har ferdig, det jo fordi vi har flyttet frem møtet. Før snakker vi her litt, nå snakker vi tid. Vi lavet at vi skal være ferdig til å
halv fem, fire, husker jeg. Og vi trekker oss med her, og derfor så krasjet det når vi da møtet blir lenge. Så det er det som forklarer jeg. Så, og det, måten vi er her på. Og jeg kan jo tippe det også, altså, det er ikke antall innlegg her som er problemet. Det er bare stort sett det er så åpnet kjeften. Akkurat. Og er det noen grenser, hvor mye er for seg om? Jeg har det noe slags bare 50 taletid. Og hva hvis det her skal lese en saksbørn på 78 sider? 10, 12, 15 saker. Det er beramme her som er problemet, altså. Egentlig må vi få flere møter. Og da er spørsmålet, nå har vi kuttet ned på møtet. Ordføreren har ligget til 10 bort møt gjorde i fjorhast. Det har ikke lov til, men det gjorde på egen initiativ. Var det ikke? Nei. og det her er da... Det var en refleks på NATO. Ja, det klarer vi. Du klarer å dra oss inn i en debatt enda. Selv om jeg prøver å si at vi skal stille spørsmål, og vi skal prøve å gå videre. Jeg har nå lagt opp til at vi skal møte oss, sånn som det her nå, og jeg hadde jo et håp om at vi kanskje er klart å ferdig det vi har tenkt, at vi kunne stille spørsmål nå i dag på de klinger sammen. Det er nok ferdig det også. Litt enkelt for ordfører og gjerne rett for alle sammen som ser etter min formannskap med kommunestyret. Det har jeg gjort for deg siden, resten, og jeg er alltid rett. Klarer jeg. Den som jeg er alltid rett, den kan jeg egentlig få lov til å ha de mennene. Jeg foreslår at vi nå har Marit har bedre mål her. Ja. Og det er det her som er problemet. Det er det her som gjør at vi aldri klarer å komme oss og møte av videre, for at det er så gale usaklige, unødvendige debatter som oppstår helt utover blå, og så lett vil det gå sånn. Nå foreslår jeg at vi tar en pause, ja, og så tar vi gjerne ferdig siste sak, innenfor rimmetens grense, og innenfor de tida som er avsatt. Da blir det nok debatt. 12-15 naturlig av en av. Ja, da er det ferdig. Da tar vi pause frem til 5 år. Vi kommer til sak 3 vi, og skal til med den. Vi har hatt en pause nå, og det er jo saken om det politiske arbeidsklimaet i en kommune. Det har vi jo hatt opp til drøfting mange ganger. Nå må vi forsøke å komme oss videre, hva jeg skriver. Og det her møtet er det mange settes bort, blant annet du, Even. Jeg må si at svaret du fikk fra en av omgang gjorde jo at jeg bestemte meg for å ha et sånt møte som det. Så det var det møtet, altså den saken her i et sånt møte. Så nå setter vi her. Dere setter at vi bor der, selv om dere er i utlandet begge to. Så er dere med rundt jeg bor der her. Og, jeg begynner kanskje å starte med å vise til det vi hadde i møte med KS, der KS prøvde å oppsummere og lage da et punktark, kjøreregler for kommunestyret i heim. I politikk med mål om fellesskapets beste. Det er litt over et år siden at vi diskuterte, og vi opplever at det ikke har vært så veldig mye mer etter det, og sånn er det. Vi må finne ut litt med hva er det vi skal gjøre for å prøve å komme oss videre. Vi har holdt saken feil og til orientering til deg, men møtereglementet der vi prøver å ikke diskutere, vi har presentert det av Nordland Morten, det som kom fram, og vi snakket om da,
sitter mye spørsmål, du får det tilsendt. Du liker han som Venstre, som ikke heller var her, han var ikke invitert litt forresten, dem da, til det her møtet. Men i hvert fall så, så får du muligheten i kort enkelt parti å gå gjennom det, bruk tid på det, og da kommer du opp i utvidet formannskap 20. september. Så partiet må diskutere det her og komme med endringsforslag for det. Ok, da har vi da sagt nok kanskje. Så da er det jo spørsmålet om det er noen som vil begynne. Ta ordet først, og du kan gjøre. Ingen har lyst til å begynne. Vi hadde jo sist, jeg tok jo frem dere for litt år siden. Vi har jo et vedtak i formannskapet, som det har vært litt, litt snakk om på sosiale medier, ser jeg. Og med uten navn, en av Vågland i vedtak, har vært temaen. Og professoren Bengt har uttatt seg. Jeg har vært ute i media og sagt at du ikke er professoren og fått hele historien bak. Så det gjør at han uttatt seg som han gjorde. Og det står jeg fortsatt på. Og jeg vet ikke hvordan, Morten, du kunne kanskje sagt litt du da, om det som har skjedd i forbindelse med det vedtaket. Siden det ble et mediasak i sommer om det var lovlig eller ikke, så har jeg forelagt saken til KS-advokatene, som er dem som vi naturlig samarbeider med, og som er en god kilde på forvaltningsrett, som er en av hovedtingene de driver med. Og det har jo vært greit å få en uttalelse fra dem, så det har vi fått. Og det de sier, det er jo at det her er jo en henstilling eller oppfordring. Det er jo ikke sånn at man har vedtatt at man ikke kan si sånn eller sånn. Man har gitt uttrykk for hva man syns at man bør, hvordan man skal opptre. Og det er åpenbart ikke ulovlig å vedta. For man skal ha lov til å ha meninger. Så det er utgangspunktet fra dem. Sånn at de kan ikke se noen grunn til at kommunen må omgjøre vedtaket av lovlighetshensyn. Og da er vel også uttalelsen til Bernt innsendt, men den går jo på ytringsfrihet, som det her egentlig ikke kanskje handler om da, utifra det vedtaket man har tatt. Men hvordan man opptrer med det, og hva er jo oppfatning av det. Ja, takk. Takk skal du ha. Even Frampå, vær så god, Even. Begynner jeg litt her inne her, at vi snakket om vi vil godt snakke om kvalitetaket, men det var håpet mitt med sånn måte at vi ser litt fremover at vi blir på det der, og jeg håper at vi får sett rundt bordet og litt rundt i verden her, og kan snakke om hva vi, og da at vi lenger to litt forbi da, og lenger oss litt, så tar jeg at den har gjort det her og litt snakket her rundt oss. Vi kan stå og be fremover, og jeg tror nok en til løsningen da er at vi slutter å hele tiden ha en mistakke om at det er andre med andre ting er verste mening hele tiden, og det gjelder valg. Det er ikke bare en representant til to representant av posisjoner i forslut, det er gjeldet valg. Så det er det jeg håper vi kan miste. Og diskutert mye ut av at vi kan få det bedre. Kramme deg i det året som du har hatt i januar, da. Det var gode ord, Jøven. Bjarne, framfor skjer jeg. Vær så god, Bjarne. Takk for det. Ja, det er mange som kan si og funder over og tenke over både det som har skjedd. Men det som jeg føler da, det er vi
gikk inn i en kommune, en nyslått kommune, som var lagt føringer fra et fellesnemnd, staket ut en kurs, så var det med, kan du si, en bakenforliggende sammensatt posisjon, annerledes posisjon, eller en posisjon som ble til syvende og sist den som nå bestemmer i en kommune. Og det en helt legal sak. Når det sagt, så det hvorfor kommer vi i den situasjonen vi i? Og jeg tror, jeg enig med Even og enig med dere at skal vi komme oss til det klister vi setter i, så må vi også erkjenne noe. Men du erkjenner noe overfor oss selv, inklusive meg, og dere andre som setter en problem, hvorfor vi egentlig setter vår kommune i et så dårlig lys som egentlig er. Jeg hjemme og bidrar. Jeg kan gjøre en tøffing. Og det ikke så rart, jeg har jo mye bakgrunn her også i forskjellige ting som gjør at jeg er skrudd sammen sånn. Det dere som setter en kolde av. Og det har litt grann med at vi skulle ha hatt det her med dette her. Vi skulle ha startet en kirkelig en kommune med Koldes Gjervi, denne kommunen innen det eller den var. Og da var det flere ting som gjorde at jeg, for å være for FNP, reagert på den samarbeidsviljen som egentlig lå i botten. Sa det som en villa. Vi snakket om at vi skal samarbeide, vi skal få det så fint. Vi har fine planer i våre partiprogram. Men det er politikk når det kommer til skiftet, så går det prestisje, det går arroganse. Ingen vil erkjenne at de har kanskje valgt en dårlig løsning eller en annen som sitter rundt bordet. Og det er sånn det er det politiske spillet i Norge. Hverdagspolitikken som er sagt. Og før at vi skal klare å løfte laget, som jeg tror egentlig alle sammen har lyst til, så vil du erkjenne en del ting. Og jeg har hørt det som for mitt eget parti da, som vi har diskutert her, så er det en totere som mine perler, som gjør at du drar på deg både mer irritasjon. Jeg skal være kort, jeg skal følge en fart når du fortsetter. Og det er sånn, vi kom på Robek, da og da invitert ordfører, nå må alle partier rette opp egne for å komme oss til det her. Det tok Fremskrittspartiet av halvår. De analyserte KOSTRA. Vi inviterte posisjon til en KOSTRA-analyse gjennomgang. Og det ville de ikke. På ingen måte. Jeg fikk svar fra noen av de andre og sa at jo, det var på tingsdagene, men jeg får ikke posisjon med meg. Det var helt greit. Det tar vi som et nedlag som har landet nedlag. Men bare der, så mener vi gjorde en bomverkis. Da skulle vi ha sett oss rundt våre alle sammen og komme med våre gode innspill, selv om vedtaket var egentlig litt på siden av det som normalt Robert kanskje hyver en kommune på. Det andre, det var når vi i samme underdrag leverer et budsjett og sier at her må kommunen redusere antall årsverk. Da ble vi hånet både av media og av noen som ser på en kore, for det er bare ærlig. Og det er med på en måte å bygge opp en kaller en irritasjon på at jo, det er mulig at vi har feil mye, men vi fikk rett. Og jeg er ikke ute etter å ha rett. Jeg er ute etter å gjøre kommunen min enda bedre. Selv om det er fra APs forslag, så støtter jeg gjerne til om det er fra et annet parti. Men da går det arroganse i det. Og det er farlig i en liten bunn i en nyslått kommune. For det er det vi har mye å hente. Og det er det sterke fellesskapet. For vi er kamerater og venner, som jeg har sagt, etter daglige. Og det bør vi jo ta med oss inn i det politiske arbeidet i en nyslått kommune. Det er bakgrunnen. Og så hadde vi vannsaken. Det har vi tutret på at vi må bruke noen få kroner til å utrede, for eksempel, sånn som grunnvannsboring. For det var det. Og det var vi helt på jordet. Det var blåbær og
klare ord i alle slags retninger. Jo da, det politisk bestemmer jeg lov til å være sånn. Men i dag nå så ser vi kanskje at vi burde ha gjort det også. Så vi setter jo litt i klistret der da. Så er det en par andre saker jeg vil nevne fort. Det var kulde. Folk som jeg snakker med på gata som ikke har noe med FRB å gjøre, er irritert over at vi gjorde sånne vedtak. Ok, vi kan diskutere det, ja. Men det ene på en måte å bygge opp en motstand i bygda. Og den forplanter seg også til oss politikere, og vi bruker jo det for å spille vei. Og sånn kan vi ha tatt flere enkeltvedtak, men poenget mitt er at nå må vi prøve heller å søke samarbeid i saker der vi slipper på en måte å få bygda mot oss. Selv om kanskje dere tror at dere gjør et godt valg her med en del vedtak, så er det sikkert at vi er det. Litt sikkert at folkeavstemningen har ville gjort det sånn, hvis de har fått bestemt det. Og sånn er det. I en utslått kommune så må man ta populære eller upopulære avgjørelser. Men det her er en del av de grunnene som jeg føler er rota til at vi havner litt ut på det vi dessverre vil helst ikke ha gjort. Takk skal du ha. Takk skal du ha. Marit, opp med fingeren, vær så god. Ja, vi har jo ulike oppfatninger og sånn ennå. Vi er samlet, som du Bjørne sier, vi er samlet mange ulike folk med ulike bakgrunner, da blir det ulike oppfatninger. Jeg har jo vært med i politikken i noen år, ikke så alt for mange år, men jeg er jo også bare med i andre typer fora, noen politikken, fylke og litt sånne ting, og årsmøter. Sånn som politikk fungerer da, sånn som jeg har lært det, og kjent så er det sånn at hvis det kommer forslag, og så skal vi stemme over det, og så er det flertallet som på en måte vinner gjennom sitt forslag da, og da kan man måtte være både irritert og forbannet og uenig, for det vil jo naturlig nok være i mange saker, men da handler det også om å respektere det at et forslag har falt da, på en måte, og så kan man sikkert både kløe seg hjemme og kjenne på at det er feil, og det kan hende at vi også må erkjenne av og til at vi har tatt feil selv om vi tok et valg flertall, men for rett den gangen. Men å omkampe og ta opp av ting som har vært tapt, da, for å si det sånn, det fører ingen steds hen, da. Sånn at jeg har all respektert det politiske dyna, jeg skal si, så tror jeg dette har vært en ganske grei sak i hele kommunen, hvis at vi har klart å forholde oss til politiske spilleregler, sånn som de skal være. Et demokrati er laget sånn at flertallet bestemmer. Og det er ikke sånn at flertallet skal rette seg etter noen som mener at de har 100% rett, for flertallet mener at de har rett. For de stemmer. Så jeg tenker at har vi ført vanlige politiske spilleregler, så har dere ikke vært noe solutfordring, selv om det kan være irritasjon, og vi kan bli forbannet i sak, og vi kan være venner, som du sier, Bjarne, utenom. Jørgen, vær så god. Ja, det som går på politikk da, så det er jo sånn at det er ulike syn, ulike meninger. Og så er det som Marit sier, det fremmes forslag og voteres, og så er det sånn at flertallet bestemmer. Det er ikke helt sagt at flertallet er rett. Flertallet kan jo ta feil. Men det er flertallet som bestemmer da, ikke hver sak. Og så heldigvis sånn da, at av og til så er det noe som heter valgkamp. Da synes de gjerne jo overfor folket, hva de står for, hvilke vedtak man har ønsket. Og så er det opp til folket, heldigvis, å bestemme om du fortsetter eller om du vil ha noe annet. Så det er noe det da. Det som jeg kjenner på i politiske arbeidsklima, det er jo graden av formalitet, eller altså det har utviklet seg til å bli ganske uformelt. Og det gjelder det vi ser møter, og spesielt det som foregår mellom møter da. Veldig mye påstand, ja, hit og dit. Og lite argumentasjon og ting som underbygger det en mener. Det er mye påstand, ja. Og det er jo bestandig en svakhet at påstand bare blir hengende i lufta. Men også, spesielt bare formaliteten i møtene og etterkant av møtene
Det savner han. Savner veldig. Da setter vi og venter på Karin-Geir, tydeligvis. Til flere kjører opp enn Enar kom opp noen. Vær så god, Enar. Ja. Jeg vet ikke riktig hva som hensikten med massasje her heller. Jeg er glad at vi i hvert fall skal diskutere problemstillingen. Vi har gjennom flere runder prøvd å få til forandring i samarbeidsklima i spesielt kommunestyret. Det er mye lykkeligere i formannskapet og andre utvalg. For vi hadde vært om utviklingen allerede i 2020. Da ble det møt med ordføreren, da stod vi utviklingen som vi har med oss fra Harsha. Den hadde full krig. Ordføreren så dessverre ikke problemet da. Siden så har det nå vært gjort forskjellige forsøk. Vi har nå bedt om flere møt. Det har vært avmeldt. Jeg kaller det mobbemøt da, for makeren til amatørmessig håndtering på en arbeidskonflikt. Det skal nå være lenge etter. Det viser at det som kommer ut ut der. Og ting har ikke vært det bedre. Det er faktisk gjort noe tiltak. Det er ikke gjort innført noe for at ting skal bli likere. Og skylda er noe fordelt på Harsløstad. Merkelig nok. Så når vi ber om å få være med og utarbeide møtereglement for eksempel, så får vi ikke det. Det er noe. Nei, vi har ikke diskutert det helt annet, sånn da. Så vi får se at det blir igjen. Men jeg kan fortelle dere hva som er problemet. Problemet er lange møt, det skaper mistrivsel, og så er det vi som er ivrigste som får skylda. Når vi stadig diskuterer reglement, igjen så skaper det en konflikt. Det er så uklart her. Det her så gjør at vi går på at som og dårlig gang på gang. De lange møtene skyldes for mye saker. Det kan ikke bli tvil om. Vi har redusert taletiden, som sagt, færre, og det vi har ikke hjelp. Vi har flyttet frem, det som vi gjør i Harsha, møter for å vinne og komme etter. Og dem som blir utsatt saker, og det spesielt spørsmål og interpersoner som blir stadig deres. Så det er ikke antall spørsmål og interpersoner. Det er ikke antall skrivefeil som er problemet her, det er berammighet til å møte. Det er innmeldt 151 regelbrudd til kontorbordet. Jeg trodde det var 50, men det er 150. I løpet av årene vi har drevet hjemme kommune. 30 år vi vurderte konsert, det var lite støtte til ordførerens tolkning, dessverre. Og lenge så blir det masse gjentykker til stadighet. Det vi trenger for å få bedre møt, det startet i formannskapet. Hvis vi i alle fall kan sette oss ned og diskutere hva som skal drive politikk, det vil si, legg planer, vurder tal, se på utvikling, fungerer som et styre altså, så er det kjøpende gjort. Hvis vi kan sitte rundt et bord liksom vi er her, og faktisk være politikere, det vi er utpekende å være, så vil det gå hjem mye bedre. Det å bli nektet, sant? Det er så mye tolkninger her som gjør at politikeren, det fungerer ikke, altså. Vi samarbeider ikke, vi blir slest. Når opposisjonen ikke har lov til å stille bankforslag på posisjonen til forslag i et budsjettmøte, når vi ikke får lov til å legge inn biblioteket som en budsjettsak når vi diskuterer, altså, det er flere ting, og omkampen, ja, barnevernet, saker i avisen, går runde på runde. Så
Det beste måten for ordføren så langt å gjøre som ordføren sa også, det å gjøre som nordlander. Da ferder vi reglementet i mye større grad. Økonomien da forhåpentligvis bedre varetykje, og så går det bedre for alle. Takk. Da har jeg på Trøndestad replikker fra Bernt Olav først, så har jeg Bjarne og Helle Trøndestad. Bernt Olav. Ja, litt av utfordringen da, Einar, det er jo det at, at du ikke, eller Hardestad, eller... Det handler jo om, om tillit til det vi får presentert fra rådmannen. Det har jo du to litt forskjellige oppfatninger. Jeg forholder meg til det jeg får fra fagfolket, og stole på det. Og det er vanskelig å diskutere med folk som ikke forholder seg til det. Det er for eksempel det at du stemmer mot regnskapet. Det er ok. Da, da lever vi to litt forskjellige verdener, og det er fryktelig vanskelig å prøve seg med. Svarreplikk for en Bjarne for ordet. Økonomi, ja. Det å stemme mot regnskapet. Vi bruker altså bare noen år, få år på å handle Robek. Det jeg tenker seg om er egentlig. Det har ikke vært bra nok, det vi har prestert. Du kan ikke stemme imot regnskapet for at vi havner over Robek? Ja, det er noen regnskapet som, som viser resultatet for hva vi har gjort. Ja, men det kommer jo... Og når kommisjonen til regnskapet ikke viser... Du kommer jo fra andre forslag. Til regnskap? Nei. Har du budsjett? Bernt Olav og Einar, jeg tror det visste ikke med meg noe i dag. Jeg håper jeg slett å sprenge deg og Henke jo. Ja, det var, også var det å ta her med, for det helt enig, vi må ha bedre saksutredninger. Når vi kan vedta oss her 10 millioner i Trønder Energi, uten at det utredet, sant? Og saken, møtet var diskutert, så det spørsmål på spørsmål, vi kommer med det. Nå har du fått lang tid til svareplikk. Neste på daglisten, Bjarne Sæther. Vær så god, Bjarne. Du må slå på lyden din, Bjørne. Ja, flott. Takk for det. Jeg hører stemningen stig. Her er det varmt, men ikke vær kjølig på rommet. Nei, altså, jeg er jo enig i selvfølgelig demokratiske linjene. Både Marit og Knut Johan har dratt opp selvfølgelig av det. Jeg er ikke mot et demokratisk prosess, men vi snakker mye om bakteppa her. Heim kommune. En ny kommune, det var en nyslått kommune, og selv om dere som sitter med fôret her nå har mange, mange års erfaring i politikken min, det er det noen jeg kjente å få, så har vi ikke vært med å smelte sammen en kommune. Det var gjort i 64, det. Da ble jeg fortalt på disse sammenslåene av Vinje og Hemne og Helland, eller Heim, da ble sammenslått i tid, og ble fortalt. På godt og vondt da også. Og han skal jo sensuelt negligere en manns minne bakover i tid. Men det som kanskje er altså i vårt parti, og vårt da en klump om foten, det var etter kort, etter første budsjett, så fikk vi nedleggelse av Parsamøstens barnehage. Altså den barnehagen som er lengst ut på en side, skal da på en måte bli tatt av kartet. Men på andre siden så brukte vi 35 millioner til å bygge en ny barnehage. Selvfølgelig støtte begge deler i forhold til normalt prosedyre. Hvis det har vært sånn, og politikk er jo valg av penger, eller prioritering av penger. Men her fikk vi da en ubalanse i den måten vi skal bygge sammen oss på. Da fikk vi en frukt imot oss på Harsenøstern, og sammen sikkert imot oss. Vi som bor på Kjørsjøl, som har sikkert ikke mot oss enda på grunn av det. Det var lite smart. Jeg er ikke noen god taktiker, jeg. Men med mitt hode da, så sier jeg at jo, kanskje vi kunne ha spart en annen plass. Eller kommet sammen med bordet som har gjort og sagt at nå legger han til at kanskje rådmannen da, i den tiden der må gjøre han noe økonomiske grep. Hva vil det ha å si for lokalsamfunnet rundt omkring, og hvordan vil det bli mottatt? Det er litt å si det nå, men jeg har ventet og håpet på at den
dynamiske måten å tenke på i en nyfølgelig kommune vært mye sterkere. Og sånn. Og det har jeg savnet, og det har du fortsatt muligheten til å gjøre. Vi kan ha så mange sånne møter som vi vil ha, og vi har en del tunge saker heller. Og kvasse opp kløren rundt til bordet her, og så er vi enige når vi går til kommunestyret, og da skal vi ha den normale prosedyren med demokrati. Takk. Da er Helene på tørrelista. Ja. Jeg husker på når jeg begynte med politikk, jeg. Det var rundt på 90-tallet. Da så jeg at jeg skulle gjøre så mye, jeg hadde så lyst til å få til ting, hadde så lyst til å gjøre ting. Og så var det en som tok meg til CS. Helen, du kan ikke fremtre sånn. Det var faktisk faren hos Knut Johan. Ja, hva du mener da? Nei, det er ikke sånn vi gjør det i politikken, sånn. Der lytter vi til hverandre, vi respekterer hverandre, vi kommer med forslag. Og det er noe som heter posisjon, og noe som heter opposisjon. Og den gangen der så satt vi i opposisjon. Vi satt ikke i posisjon, vi satt i opposisjon i mange år. Og med land så følte vi det at Hemnelista den gangen da fikk gjennom en del ting. Vi argumenterte, hva skal love deg, når vi var selv mye irritert og ikke alldeles enige. Men respekten for vedtak som ble fattet, det har vi. Og det er det som er litt av utfordringen. Nå føler jeg at den forståelsen, den politiske forståelsen som går på opposisjon og som går på posisjon, det er noen som vil prøve også å mikse det her. Og det er sånn at vi har lov til det, og det at vi snakker med gruppene våre, og at vi diskuterer politikk. Men dere evinnelige omkampene som kommer opp og opp igjen, da er det tungt å drive på, som en sier en bjørne da. Vi er jo venner på fritida, og jeg klarer godt å være kjempeuenig med noen politisk. Men når jeg går ut døra, så er det en ferdig sak. Da er jeg uvenner med folk for det. Men jeg må egentlig tenke tilbake til at jeg takket til en gang jeg fikk litt veiledning på hvordan jeg skulle være, men jeg tok det til meg da. Replikker fra Neina, du må se. Vi blir overkjørt. Det er det som skjer. Ja, det føles sånn når det skjedde i... Nei, ikke bare at det føles sånn, det er jo det fakta. Når det er posisjon, så bestemmer opposisjonsrepresentanten. Bare for å vise til Høyre her nå. Slik skal det ikke være. Det er noe av det demokratiske spilleregler her som ikke oppfyller, altså. Når det gjelder regelbrudd, når det gjelder noe som så opplagt som at opposisjonen må selv være sin egen opposisjonsrepresentant. Der er vi utstemt fra all deltakelse. Og det er selvsagt på rundt om det da. Du tar det litt personlig, tenker jeg. Nei, det her handler ikke. Det her er rent demokratisk. Jeg har vært like forbannet hvis det hadde vært han Evans har vært omvittet. Men det her handler om hvordan vi respekterer regelverket, altså. Og det sliter vi. Ja, en liten replikk av alt det du Evans sier, fordi at jeg er veldig enig i. Jeg har samme opplevelsen fra mine første år, først på 90-tallet. Da vi kom inn og var sjekkede for mange på Høyrepartiet, for den måten de oppførte seg på i 1991, og var det, at det var det ikke der. Og da var jeg nok en av de tøffeste politikere fra talerstolen. Men jeg fant ut fort at jeg oppnådde ingenting. Og jeg lærte meg det, at jeg måtte ordne meg med politiske venner. Og jeg husker en gang jeg var nok så hard at Johan Strødland som ordfører fra Høyrepartiet en gang igjen. Og så bestemte jeg meg, for jeg så reaksjonen av Johan. Og da jeg sette meg så tenkte jeg, hva oppnådde jeg med et av der? Ingen verdens ting. Jeg går og setter meg opp med Johan Strødland og snakker med henne i matbøsten og gjør det. Og da skverret vi opp. Og etter det så har vi gitt godt forhold. Og jeg dempet meg i mine uttalelser til kommunestyret den gangen. Det var min replikk støtte egentlig til det du sier. Jeg mener selv at jeg har fått mye politiske venner. Opposisjonspartiet i forrige periode, partiet i Hemne, ville jeg gjerne ha meg som ordfører etter valget nå sist. Det sier litt om at jeg kanskje ikke er alldeles omulig som ordfører har vært. Også for dem som er opposisjon. Men denne perioden har vært helt annerledes.
Da hadde jo Marte på talerstolen. Nei, på talerstolen i stand, ja. Ja. Knut Johan, du var inne på å ta med påstander. Så vi ville nå ta opp tre påstander, så kom vi til å møte her. Vi har et møte så vi kan kalle som hovedmøte. Og da karakteristen fra Einar Lovland at det var makeløs elendig håndtering. Hva gjør det med de som prøver å løse opp et problem og få en sånn dom etter man har faktisk prøvd med veiledning fra KS til å løse opp i det klimaet i Hentingen? Og så, makeløs elendig håndtering. Men vi kom faktisk fram til kjørereglene for kommunestyret i veien. Et moment var å unngå omkamper. En stor del av diskusjoner handler om omkamper, også her i dag. Et annet vesentlig punkt etter anbefaling fra KS var å unngå diskusjon på sosiale medier og unngå personangrep. Det foregår alvorlig mye på sosiale medier her i Heim kommune. Så det har vært ikke fatt i dette her, og vi har fått kjøreregler som noen ikke følger. I dag skal vi sitte rundt et bord for å lese opp dette her, og vi er nå egentlig på sommertur som vi har vært før. Det er interesse, eller det er motsetninger, det er vi har ulike oppfatninger til hva som er problemet. Det ble også hevdet nå at det overhovedet ikke er innført tiltak. Det har vært innført tiltak. Det ble opprettet i et møte i samarbeid med KS. Vi sitter her i dag, vi har vært her. Det kommer deg i møte. Og så får vi da kritikk for det igjen. Og så kom det også en påstand om at vi ikke er invitert til å diskutere møtereglementet. Det er helt fint. I dag er det orientering. Så skal vi møtes litt utvidet for møsta og ta diskusjon der. Og så skal det lande i kommunestyret under en diskusjon der. Og det var langt referert til Harstad, at det der var full krig. Jeg har fellesnevnet for krigen i Harstad og krigen i Heim. Det kan vi jo ikke bli greier på. Da er det replikker fra Nelland. Det er ikke vært gjennomført noen tiltak. Hadde det vært arbeidskonflikt, slik som det egentlig er, så har det vært verneombud, det har vært sant. Det er det systemet ferdig. Vi har ikke sett. Og hvis vi har innført dette, har det vært det mye? Nei, det har ikke det. Vi har altså ikke lykkast. Så konklusjonen er noe grei. Jeg kunne ikke bruke andre uttrykk. Hva omkampet, så går det vet jeg ikke. Men det er fæl med møtereglementet. Det følte ikke gjennom å diskutere. Det er fæl med møtereglementet. Vi vil ha noe. Det kalles prosessen blir nå, det får vi nå se. Fellesnevnet her, det er en ordfører som ikke fæl regnet. Det er det som er fellesnevnet. For jeg har seg hjem. Det var en gjerne litt i tingskrav, så ikke skjønte at ordføreren i Harsa ikke så at det var noe problem, og det er litt av problemet vi har hatt her da. Og det, selvsagt fordi det er ordføreren en stor del problem. Marit og Bjørne Sæter. Replikk eller innlegg, Bjørne? Et kort lite innlegg med mer et spørsmål. Nå går vi en høst i møte med forhåpentlig fin innhøsting både av korn og angerslått. Det er jo gode glad i bunnen. Men vi går i budsjettmøte og vi har en arealplan. Det er to sånne tema vi kan ta rundt i mindre bord før det går til endelig innstilling. Så ser vi om vi klarer å gjøre noe som ingen andre har gjort. Vi trenger til å gjøre det politiske arbeidet like enn som alle andre har gjort. Det er dem som klarer å strikse seg litt på en positiv måte selvfølgelig, som kan gjøre noe annet
Og det de jeg savner, vi legger oss et gammeldags mønster i alt det vi gjør. Vi trenger ikke det. Vi må selvfølgelig være innenfor regelverket, ja. Men budsjettmøte, rundt under bord, der vi kan komme med gode innspill, ha litt god lunsj, kanskje litt soft musikk i bakgrunnen, og da har jeg bare direkte vann, bare for noe det er sagt. Og like en par annen plass, der vi kan komme med gode innspill. Og så satte vi et forslag som vi lette fram, hvordan da videreføre det gjennom det normale prosedyret. Da jeg mener fortsatt at vi ikke kommer mål med å sveie sammen det nye, flotte Heim kommune. Og hvis vi ikke klarer å komme oss til den litt løypa som vi legger nå, så vil det ikke bli heller annerledes for neste kommunestyre blir vi stiftet av eller konstruert. Så med et forslag, budsjettmøte, arealplan, det er to ting. Takk. Replikker fra Helen. Budsjettmøte, arealplan er kjempevektige ting vi skal holde på med, ja. Og så er det kjempetrivelig, Bjørne, at vi finner å drikke litt vatten i lag, jeg og du. Men det tror jeg ikke vi politisk. Det tror jeg vi på fritida. Så jeg minner igjen om dere med posisjon og opposisjon. Ja, jeg skal samarbeide, men det faktisk sånn politikken er. Og da må man komme med egne forslag som en stille. Blant annet når det var snakk om budsjett og sånn, så savnet vi jo et ordentlig budsjett som kunne bli lagt fram fra dere også. Deg nå. Jeg kan ikke bruke replikk på noe. Nei, jeg er ferdig med. Da har jeg en Einar på torsdagen. Marit først. Marit, unnskyld Marit. Ja, det er jo det som er litt utfordringen da, er jo at når at, vi er så mange, og vi er et flertall. Men da så er det noen som mener det at hvis den bare har hørt på meg og ikke meg sagt, så har ting vært det rett. Og da, det minner noe ganske jeg heftig om diktatur, at det er min mening, men det er jo litt spesielt å hevde at alle 4, 5, 6, 7 og 20 har fullstendig feil og du som har rett. Og hvis det er greit å ha selvtillit i verden, det håper jeg at alle ungene som vokser på klarer å få. Men det, altså, hvordan tror du hvis alle kommunestyret skulle ha de holdningene som du har hatt? At hvis alle gjør som meg, så hadde det vært bra. Det er litt sånn spesiell grunnholdning, og da er det helt umulig å få til å drive god politikk. Og i år, eller de siste tre årene, så føler jeg at vi har ikke hørt politikk i hele tatt. Vi har prøvd å karre oss opp, vi har satt under i urma og prøvd å grobbe oss opp til det urmålet der. Og altså, det er sånn at du blir maktesløs og du blir utmattet til å være med på prosessene. Og sånn ønsker jeg hvertfall ikke jeg å ha det i fortsettelsen. Men det er ikke svaret egentlig på en representant som mener han er rett. Det har du sagt uttalt på de avisene, du sa det på i stad, at du mente at det eneste forslaget til Modialdagen har sagt var fornuftig, var at nå skulle gjøre som det voglet seg. Og det er meget spesielt, det må dere si, og det synes jeg, om du sammenligner med et vanlig styre, hvis du sammenligner det du sier da, og vi taler med et vanlig styre med arbeidsplass, hvis det er bare håndingene til folk, ja, da har det gått igjen, så det sier sånn. Det er veldig dårlig egenskap å si, si det du sier. Du ender noe innlag. Bjarne, har du ikke innlag, eller er det replikk til Marit? Ja, en replikk, ja. Ok, vær så god. Nei, altså, ja, hvis jeg tar ordet nå, så er det replikk. Nei, da er jeg jo enig til at det skal være demokratiske ting og sånt, og du, Marit, at du skal ut med at alt det vi setter sammen, det er absolutt fasit. Men i de to sakene som jeg har nevnt om budsjettet her om, så går det an å prøve. Jeg mener at det går an å ta de møter rundt i bordet og komme med innspill. Og når vi går da på talerstolen, så er det greit. Da kan du gjerne komme deg fra et annet argument, en annen plan, hvis du ønsker det. Men da er det vanlige demokratiske prosesser, da stemmes opp eller ned eller bort. Og så er vi ferdige med saken, og så blir både vi som er i opposisjon og dere i posisjon litt prøvekort på at de to tingene er helt. Da tar vi ikke igjen i saken en gang flere ganger. Da prøver vi det som en prøveklubb er mitt forslag fortsatt. Takk. Svarer jeg ikke fra Marit? Ja, vi har jo fora til å ta opp det. Vi har jo formannskap, vi har jo kommunestyret, vi har jo alle de forene som vi skal ha til å ta på med den der. Det er satt ned planutvalget som skal ta på her, at
som har representert både opposisjon og posisjon, og så skal det i formannskap, og så skal det kommunestyre. Det ligger til rette for det. Det det vi skal ta politiske diskusjoner. Vi skal ikke lage oss egne fora rundt et bord for hver en sak. Det har vi. Og sånn fungerer politikken i kommune-Norge. Kan jeg få lov til å bare, ja. Jeg skal bare ta en kort kommentar? Hvis dere har følt med litt hva som skjer i Østdalen nå, de mot det statsforvalteren i forhold til arealplanvurderingen for dem. Det står klart, og hvis dere la oss alle dokumenter på samfunnsplanen, så står det at vi skal være opps på spredt bebyggelse og sånn. Herregud, vi bor jo en spredt kommune som bare juling, og hvis vi skal påse alle reglemene som vi skal påse som kommune, så får vi altså ikke utvikling i kommunen vår. Og det derfor Årtdal litt fremover. De taler Lona midt imot, og det det de vinner på. Og det det de må avansere og vil ha. Og det derfor de mener, Marit, at tar vi den diskusjonen rundt det her, så at nå lager vi en spenstig, men ikke en svulstig, men en spenstig arealplan, der vi får fram gode meldinger, argumentasjoner, så har vi enda et sterkere kort til å få folk til å komme hit og drive oss sammen med oss. Ja, vi på replikka i forhold til det Bjarne snakket om. Helen er også der med replikk, så har jeg størrelsen Einar og Knut Johan. Jeg tenker det at jeg møter utrolig mye folk i løpet av en vekka, og jeg får utrolig mye gode tilbakemeldinger med innbyggere som fornøyd. Og det skulle komme enda mer fram, tenker jeg. For det faktisk mange som fornøyd. Framsnapp kommunen, ja. Siste punktet som ifra det møtet vi har hatt. Einar, inngang. Ja, det var altså ordføreren sa at lesningen var ferdig på den ordene. Det er ikke egentlig det vi skal gjøre, er også ferdig reglene. Hver er det altså ikke. Vi har en kommunelov, vi har møtereglement, og har vi tillegg fælt noen økonomiske regler, så har vi her gått godt det. Problemet er at vi har ikke fått oppdeling. Det har vi jo ikke lyst. Nå ligger det heldigvis i nye reglementet, så det håper vi å bli bedre neste runde. Vi driver ikke politikk. Ikke Harsalista og ikke resten til partiet. Før vi driver bare med ja, brandslukking, vil jeg kalle det. Problemet er at vi er for vår del er at vi overkjørte ordføreren. Det er altså 150 regelbrudd som er innmeldt. Og den udemokratiske oppdelen her, det sprer seg nedover i styret vår. Det groveste eksempelet er altså at posisjonen bestemmer opposisjonsrepresentanten. FRP fikk en tidsfrist som på en interpellasjon. Det er dag til dag om møter. Et øyeblikk så er møtereglementet, nei, så spørre alltid, men lagt inn i, unnskyld, er spørsmål til referanssaken lagt inn i møtereglementet i neste møte, så er det bort. Ja, det her er helt obehøvelig, altså. Har vi bare bladet litt grann, lese den veilederen som KKS har laget om hvordan kommunestyret skal møtes og gjennomføre oss. Det har vi gjort. Men det er slik en politisk gevinst her, til og gjøre det her. Det det som er problemet. Hvis posisjonen kan flikse med et uromoment her med å stemme fram en annen opposisjonsrepresentant, ja, da har vi vunnet. Det er ikke å ikke si det. Spørreinnsøkelsen viser at 50% av innbyggerne her ikke ville stemme til sammenslaget. Så tala, og det var mye vær ute på, det var noe tala vi fikk sammen med, ute på Harsenland, ja. Men i hvert fall, totalen her er, vi har ikke gjort jobben vår, vi har ikke løpest. Og da er vi over på omdømmebygging. Hvordan skal vi gjøre dette likevel? Hvordan i verden skal vi slutte å komme i negativ sak til negativ sak i avisen? Men akkurat i barnevernet så er det altså en omkamp som ligger til grunn. Der var det egentlig lagt dømt, og så har vi fått svaret når det ledde på. Nå har vi haft flere runder etterkant. Slik er det på mye. Når kommunedirektøren boykottet i avis, sant? Det her er så, det er så ødelegges.
Så vi må begynne å færre reglene. Vi må drive politikk i stand for å spenge også. Jeg har fire forslag til hva vi kunne foreslå til vedtak sist gang, ja. Som tydeligvis da ikke var et reglement, men en vennlig oppfordring til alle medlemmer i styrestell å møte reglementet, spenge fota på ikke selv, bare det som står. Så det er... Ja, vi har mye kjølmysikap, og jeg er altså innsikt på så fremover. Spørsmålet er, men da må vi være enige om hva som er problemet her, og det er vi, synes jeg. Du mener ordføreren er problemet. Den diskusjonen hadde vi i formannskapet. Du fikk ikke noe særlig medhold i det. Jeg var villig til å gå av. Enn jeg var galt. Jeg var det. Og det var fordi at du påstår det at kommunen har et stort omdømme i at jeg er ordfører. Og da må jeg gå av, hvis det er det. Men det fikk altså du ikke noe særlig medhold i det møtet. Derfor setter jeg meg som ordfører fortsatt. Og du er litt kvinnet til at jeg er ordfører ikke ordet til. Det er det. Så om hvordan du kommer til opp før, så kommer jeg til å sette oss ordfører. Men så du klarer å gjøre det? Nei, jeg bare tenker å spørre deg. Nå har du jo skikkelig mestillit til ordføreren. Det må han ha. De kaller det at ordføreren er så omdømmeproblem. Skal du ikke ha alt? Ja, jeg ønsker... jeg var litt inn på starten med formalitet og sånne ting. Da. Mener du i første avgjengelig at det er posisjon, og ikke kommunestyret, som har vært representant? Hvordan går det da? Nei, godt spørsmål. For det er aldri en posisjon som er en representant. Det går ikke an. Det er kommunestyret. Som værer alle representanter. Jeg vil snakke om litt slekt her i tidligere. Jeg har en bestemor som sa det, at han lyger, men han snakker ikke sant heller. Og det er et problem, jeg. For mye til å kjenne, det er ikke sant. Det er ikke løgn, men det er ikke sant. Ikke sant? Bare litt mer formell. Posisjon har aldri vært noen representant, for det går ikke an. Det er kommunestyret som er. Demokratisk valg i kommunestyret, Einar Vågeland. Svarer replikken nå. Ja, det var altså ikke mistillit. Jeg stilte ordføreren. Jeg skrev jo i avisen at det var sikkert ikke man ikke fortsatt neste år. Ja, neste gang. Og det har han også sagt at det skal tenke seg. At en ordfører da hadde vært å stille et mistillitsforslag i en sak om samarbeidsklima i et formannskap, det ja, kjøles spesielt. Svar seg for snygg alle som er her. Og jeg ser at det er ikke noe... det er lite vilje til å komme i møte nå. Det er et kjempegodt eksempel at posisjonen, helt flertallet som du da gjerne kaller det, bestemmer opposisjonssituasjonen. Det kan ikke være slik. Og det skjønner vi alle sammen. Opposisjonen har en rolle. Det er derfor vi har leder i kontraudvalget. Det er derfor vi har en 2-3 posisjoner her i styrestel. Derfor har vi posisjoner i øynene. Når det er posisjon, bestemmer hva det skal være. Flertallet i kommunestyret er posisjon, så er vi på udemokratiske værmål. Even Enseth og Bjarne, er replikka dere har bedt om? Even først. Er replikk eller innlegg? Ja. Jeg har ikke innlegg, men det er egentlig kjører du til dagen nå. Du har hatt gjennom om innlegg, ikke sant? Bare stryk. Ja, ok, Even. Vær så god. Jeg hører jo på hvordan jeg er her. Det er jo skilt at ting kan gå tilbake. Snakk om debatt og valg og kulturen i langere. Men jeg snakket jo, jeg hadde krøvd av som det var flert andre, så jeg tenkte kanskje at vi hadde holdt snakket med den første gangen, og vi kan egne ordene et par forferdelige til å sitte i regionrådet, uten hverken tale eller forslag til det rett. Mest å observe det, så stiller jeg den klassen til diskusjon, hvis det har lønnet det. Vi har lyst til det. Ja, det var røst, så jeg har ikke min kommentar, men jeg sa at det var en røst måte å legge fram et nytt forslag. Nei, jeg bare en kort kommentar til det jeg har, og til det dere har snakket om. Jeg skal da dra en liten historie
fortsatt i Oppdal. De gjør mye dårlig dem også, for all del. Men Lysholm satt i 16 år, og kanskje grunnen til at næringsområdet nedpå der har gått som det har vært. Når jeg gikk inn i politikken, så snudde jeg meg litt til han. Det var helt tilfelligvis for at vi var på Røros. Ja. Og da spurte jeg om råd. Så sier jeg igjen det. Det beste, det er å samles rundt bordet, ta med rådmannen, og få alle gruppelederne og diskutere opp de største utfordringene. Så tar dere til småplikket, det tar dere og tar dere på. Det har begynt med, de gjort først en feil, de har begynt med rådmannen og posisjonen. Men det var jo ikke lov. Så det var noe greit. Det fant de ut at de gjorde en feil. Men det vi gjør nå i dag, som du ordfører har invitert med, er kjempebra. Og vi kan bruke det fora her, for alt er det verdt. Og da løser vi det, og så, når vi går ut til det bordet, så er vi ferdige med alle springpunkter og enighet, og da har vi et forslag som vi legger frem til videre politisk behandling. Og det var 16 år med Lysholm som, for Rødtårslista, som ble en kjempeopptur for dem. For de knekket kodene etter hvert de kom i et politisk fora som ikke var normal fora som du Marit vil helst ta i. Derfor insisterer jeg fortsatt på det. Takk. Så gruppelederne i Osloen på Lysholm som omdømmeproblemet og problemet for Osloen kommune. Kan vi sammenligne oss med det som foregjelter? Når en i en av gruppelederne sier at problemet for en kommune er ordfører. På måten ordføreren er på. Nei, hvis det er direkte spørsmål, så er det klart at han Engar og han må toe sine hender, for vi har gått rundt til bordet her, forstått, ok, vi velger at vi sier en prøvemetode på budsjett og arealplan. Og da må både jeg og dere som er på bordet si at ok, da tar vi ikke opp på diskusjoner. Men hvis dere vil lede med et nytt forslag på bakgrunn av noe annet i et kommunestyre, så må det seg for det være fullt mulig å legge frem en annen plan hvis den andre bestemmer seg. Men poenget er at vi løser problemer på litt annen måte på grunn av at vi er en nyslått kommune, og vi er ikke ferdigrimmer da. Hvis vi er med alle sammen, er med å skape splid i egen bygd, selv om vi ikke sier så mye, så er det jo mange som sier tider, så er det på en måte bra det også. Men det er røvelse i grasrota rundt omkring, for de avgjørelsene vi har vært med og tatt, både på godt og godt, som gjør at det omdømmemessig er en utfordring, og da må vi prøve, de som politikere har lært temper på det, med å prøve å finne et samarbeidsklima som vi nå prøver. Og da mener de to tingene vi har etter noen oss, det er et eksempel en generalprøve for oss det. Takk. Even? replikker fra Marit. Det er grunnen til at vi ikke har gått på fellesskapet, for at det skal på TV, og vi har ikke det utstyret her, så vi er jo vant til å ha vi er vant til å ha fellesskapet her i fra gammelt, og det er enig ikke det at det er mye mer forum som dette diskuterer. Så, men da må vi ta til valg da, på om vi skal ha det på kommentarer eller ikke.
replikker fra hvert år. Ja, og det formannskapet jeg har suttet i tidligere, der gjorde vi akkurat sånn som det er sagt nå. Det var en veldig uformell tone i formannskapet. Vi diskuterte over gode, men vi hadde selvsagt ikke en overføring på TV, fordi at det gjør det veldig formelt. Det er veldig begrensende i forhold til at du kan ikke kaste ut et forslag i lufta. Det må være veldig gjennomtenkt, fordi at det kan komme i retur. At du sa det du, nemlig. Og dermed så er det etablert som en sannhet, som jeg føler jeg er veldig begrensende da, i forhold til å være veldig åpen om hvordan jeg tenker om forskjellige ting. Da må jeg ta det med til gruppa mi og drøfte om det kan være en vei å gå. Og det legger jeg selv på at jeg mener at det er synd at vi overfører formannskapene på TV-en, fordi at det i Metthau er et arbeidsutvalg som ville ha kunne ha dekket opp mye av det Bjarne snakker om her i dag, den dialogen rundt bordet. Det å komme fram til gode, omforente løsninger, både når det gjelder økonomi og areal og hva det nå er for noe, den føler jeg blir veldig begrenset når vi altså, jeg er jo ikke redd TV-en, og jeg har sikkert satt utrolig mye teite ting på den kommende TV-en, som legger fra fremtid, men jeg tror kanskje det er en begrensende faktor da, for å klare å få til et konstruktivt politisk samarbeid på tvers av partiden. Men det samme om det blir filmet? Ja, altså, det er jo uavhengig om det er kommende TV eller om det er noen annen som sitter og filmer. Ok, det var replikka en av første hendene. Ja, for ikke å forklare vår, for å fære det vi diskuterte samarbeidsklima, det var noe samarbeid. Og det er, som jeg sier, vi må synge bedre mellom styret, altså. Det er greit at vi har partipolitiske forpliktelser her, men det vi skal gjøre er å få hengt og synge. Og da kan vi ikke sitte og dra i korvekant og overså halve kompetanse. Og jeg har hatt noen ambisjoner på politisk når vi er, det kan gå til henne noen ganger, så har det. Men hva i all verden er det du kan si i et formannskapsmøte der premissen er egentlig sett? Nå skal vi diskutere. Nå skal vi lyfte ideene, nå skal vi se på hva vi kan få til. Og da ikke kan stat i det da. Det jeg har hatt noen problemer med det. Skjønner du på skjermen, ja. Jeg har støttet den Bert Olav. Jeg har satt en del formannskap i forrige periode. Og jeg følte at det var et godt samarbeidsklima. Og det kom mye gode forslag og som vi drøfta, og som jeg vet er vanskelig å gjøre når du blir kringkastet på TV. Der du skal tenke over ganske nøye hva du sier, som du legger ned for å leve til. Og selv om det er et åpent møte, så vi hadde ofte at vi hadde besøk. Hun satt på benken bakover og hørt, og det var jo den som var spesielt interessert i akkurat de få sakene vi hadde. Så jeg synes at det var en god måte å gjøre det på. Hvem var ordfører da? Nei, det var du da. Ok. Even, da begynner du med replikk. Ja, jeg tenker jo det, men jeg tenker ikke at det er helt enkelt. Det er fortsatt ikke åpenmøte. Kjempe litt funksjon. Unnskyldte og ville jeg tenke at journalister der også, så naturligvis den høyre dette setter jeg ikke alt. Vi er på månedstegmøter, og det er bare ikke på at det. Og så har jeg tenkt litt det du snakket om styre, og greit om vi skal få kommer til å fungere, men jeg tror vi merker det at styre, altså privat, næringsliv, bedrifter og politikk, det er to her forskjellige ting, og det tror jeg også er bra. Det må vi ha til. Ja. Nei da. Jeg har noen erfaringer fra å sette av i styret i privat selskap, og det har kommet godt til. Som leder i det jobb. En dag går opp med replikk. Nei.
Vi skal ikke gjøre noe vedtak på noe som helst nå. Vi har bedt meg om å prøve å summere opp litt det som måtte komme fram her, og prøve å lage litt notat fra det hele møtet, som blir som en orienteringssak i kommunestyret. Og når det gjelder denne saken, så er det jo det er jo til det er jo det som kanskje vi retter oss til også, at vi kanskje har noe å si til formannskap. Kanskje? Jeg vet ikke. Men jeg har ikke hørt en leder og snakket om det, at vi bør bytte ordfører da. Da blir alt så mye bedre. Det er det eneste jeg har fått ut til det her da. For det er ender og ender feil hos ordfører. Og det andre er jo at vi bør høre på den dagen. Så blir vi bidratt bra. Så jeg vet ikke hvordan skal jeg det videre. Klokka er kvart på tolv. Jeg vet ikke om vi kommer noe mye videre. Egentlig. Jeg føler jeg har tillit hos de aller fleste. Og så jeg er litt usikker på hva vi har fått ut. Har du noe du da, som du har fått ut av det her, som du kan notere i notatet? Tenker jeg at det som bør stå i notatet var mer litt utfordringspunkter eller drøftingspunkter, synspunktene er jo vær å referere, og der er det noen veldig forskjellige synspunkter. Man har jo forskjellig virkelighetsoppfatning i ganske sterk grad. Så det gjør det vanskelig. Så jeg skjønner at det tok litt. Jeg kan jo bare si at jeg har aldri vært bort i et sånt arbeidsklima noen plass. Hverken som folkevalgt eller byråkrat. Og det er om jeg har suttet i opposisjon, som jeg har gjort i flere perioder i fylkesting, eller i posisjon i fire perioder i kommunestyret, så har det aldri vært sånn. Så det er litt uvant for meg, det må jeg nok få lov til å si. Så skal jeg være forsiktig med å følge noen dommer, for det følger ikke jeg min rolle i det her. Men at det bør gjøres av hensyn til omdømmet, det merker jo vi i administrasjonen også. Det er jo spørsmål, vi får jo en del spørsmål når vi er rundt omkring VIA. Og det er alle sektorsjefene, for eksempel, når de er på samlingen ut av kommunen, så får vi jo spørsmål om hva som foregår i hjem. Så, ja. Det er litt vanskelig å svare på noen gang, for vi skjønner ikke selv, eller? Hvorfor det helt er sånn? Einar, det var synd å høre at ordføreren blir leise for, ja, jeg kaller det konstruktiv kritikk, jeg da. For det er helt sikkert at som møtene der, som ordfører, så er det du som har ansvaret både for at det er mye året helt, og at arbeidsmiljøet er godt. Vi som gruppeledere har selvsagt et ansvar, men et eksempel var nå det fære mobbemøtet, så kom det frem at det har vært kommet innspill på min rolle. Det har vi ikke fått beskjed om. Så her er det derfor jeg sier at ansvaret ligger hos ordfører. Det er ikke en mistillit. At trengs er at jeg bare leser opp på reglene og så fære dem, så er det noe av det demokratiske utfordringen fælt. Hva vi vedtekt, og det er noe vi er i fellesskap. Det er noe kommunestyret som har gjort vedtak som gjør at vi havner også. Det er noe formelskapet som har vedtatt endringsreglement, så i alle fall havner også. Dette her handler ikke bare om ordføreren, men det er ordførerens ansvar. Det er det jeg ser på med. Og derfor så foreslår jeg at vi får inn ekstern hjelp. Dette er en arbeidskonflikt. Hadde jeg vært i noe som helst annet styre, noe som helst annet bedreft, så hadde jeg hatt systemet på plass. Jeg har gått og varsket, og så hadde jeg fått det ikke tak til. Det
Nå overletter vi det åt han som peker på som ansvarlig, og så blir det liksom det har vært. Vi har ikke fast noen forbedring. Så vi må få inn ekstern hjelp. Det gjelder alle kommunestyret i hele landet. Håper jeg å løfte dette til et nasjonalt spørsmål. Vi har, de har en sånn utfordring i mange andre kommuner. Nei, det ikke noe annet å drive en kommune enn en bedrift. Vi må gå med overskudd. Det den største arbeidsgiveren. Det en sånn økonomisk ikke rammer, men i alle fall utfordringene å drive en kommune som det bedrift. At vi da ikke tek ansvaret her i sitt som et formelskap, som det øverste økonomiutvalget. Det kjøres synd. For heim har, vi har alle muligheter til å lykkes. Og hvis det noe interesse, så kan jeg nå lese opp de fire punkter som er spillet inn til det ferdige møtet. Det gir fremdeles, vi må få på samarbeidet. Vi vil selv få formelskap og samarbeid et bord. Kamera eller ikke kamera, vi må si hva vi mener, og så får vi noe å styre dette. Vi trenger bedre regelforståelse, det vil si at vi må på kurs. Politikopplæring, demokrati og kommunene. Vi sliter med åpenhet og dialog. Politikere og administrasjonen, vi spiller på samme lag. Det vi som bestemme, og så er det altså det administrasjonen som skal gjennomføre. Og det samarbeidet her må fungere. Hvis det er mistillit eller noe som helst grunn tvil om ting, så her må på plass altså. Og da er forslaget vår å innføre spørretime. Det vil både spare tid, og det vil gi mer åpenhet. Og så er vi over på det som er viktigast er det rolleforståelsen. Det at ordfører, han er møteleder og styreleder, og han er kommunen ansikt utad. Det han som er hovedansvaret for arbeidsmiljø og omdømme. Politikerne vil sitte som å styre og arbeide i fellesskap for velstand, utvikling og trivsel i hjem. Og gjennom samarbeid og tillit så kan alle yte sitt beste. Og derfor er forslaget å utarbeide arbeidsreglement for politikere hjem i samarbeid med driftshelsetjenesten. Vi må altså ha ekstern hjelp her. Takk. Det er ikke sånn bare god. Ja, da kom det en ny påstand i forhold til etterspunktet. Og nå har altså kommunedirektøren og stav arbeidet, unnskyld uttrykket, ræva til seg for en bakoppplass til dette omstillingen. Som har kostet ufattelig mye i organisasjonen. Vet jo det, og skjønner jo det at dette har medført forferdelig mye uro. Så er det liksom at vi gjør ikke noe. Det er, ja. Replikker her. Ja, bare en kort replikker, for det at når nå igjen kritiserer du, jeg tenker hun som satt som kommuneansvarlig økonomi tidligere her, både frem på kritisert for en gang. Og du snakker om privat og drive offentlig, det er to forskjellige ting. Jo, det er faktisk det. Det er greit at du skal ha et budsjett som er sånn og sånn. Det er jeg enig til jeg også at du skal ha. Men det er to forskjellige måter å drive privat på, og så drive en kommune på. Svareplikker fra meg da. Vi satt Norge i sekord i Rupak. Vi er sikkert en kommun som helper kortast og klarer faktisk å inn opp det, altså. Det er godt gjort. Vi har store kraftinntekter. Vi har inntekt fra havbruk. Vi har absolutt alle muligheter til å gjøre det her godt og fornuftig. Nei, det er ikke økonomiansvarlig sitt ansvar. Det er kommunestyret sitt ansvar. Det er vi som leder til budsjettet. Glemmer at hun forstår forslaget ditt. Ja, det overrasker meg at opposisjonen, eller unnskyld, heimelesta her nå, ikke har skitt budsjettforsvaret vår før i fjor. Det sier litt om prosessen, som i alle fall er kritisert. For det er prosessen her som er, hva det skal gjøre ting, så er det det handler om. Hva det skal gjøre ting bedre? Bjarne har bedt om replikk. Nå spiller jeg hvordan skal få det ut.
Ja, jeg har lagt frem to forslag som en fremtidig mulighet. Hvis dere gjør noe vedtak, så forventer ikke at dere hverken er enig eller uenig. Men jeg tror, ja, innen siden meg, så har jeg fått på tro om dere alle sammen som ser til bordet, at budsjettrunden og arealplan er to viktige ting som vi kan klare på å komme på en litt annen måte. Og derfor vil jeg insistere på at det blir en prøveklubb for Heng kommune. Tusen takk. Takk skal du ha, Ola. Og så har vi gått for noen ting. Ja, flere ting som har vært tekt inn i her nå da. Det begynte med administrasjonens tillit til kommunestyret. Og da er det jo sånn at det er jo flertallet i kommunestyret den hver tid som har tillit eller ikke tillit til kommunedirektøren. Foreløpig så har jeg sett noen signaler til at noe annet enn at flertallet i kommunestyret har tillit til kommunedirektøren. Så da anser jeg det som greit. Kompetanse hos fagansvarlig i administrasjonen har vært tatt opp. Der er det sagt at tallene er feil. Det er uttalt og skrevet svart på hvitt. Og det er da en person som både har en solid formalutdanning, som har vært årets kommunaløkonom, som har drevet med det her i 39 år, Edvard. Vedkommende har kompetanse. Det er ikke hos hun kompetanse mangler. Og så er vi over på privat kontra kommune. Det er store forskjeller på det. Regnskapsprinsippene til og med er jo forskjellige. Det er i kommunestyret så driver man med nettobudsjettering. Det er en helt annen måte å budsjettere på enn en privat bedrift som har normalt sett har bruttobudsjettering. Så det også er forskjellig. Og så har ikke kommunen mulighet til å påvirke inntekten sin på samme måte som en kommune. Vi er styrt av nasjonale rammer i inntektssystemet. Der utgjør 95% av inntekten vår. Også på kraftinntekten, som og eiendomsskatt og alt som vi kan påvirke selv, og er styrt sentralt. Vi kan ikke bare gjøre en kampanje for å selge et nytt produkt og få doblet inntekten vår, fordi at vi har vært kreative og gode. Så det er veldig mange store forskjeller på privat og kommune. Og da har jeg ikke engang nevnt lovgrunnlaget, som blant annet legger til grunn at man skal ha et legmannsstyre. Altså dere som sitter her skal velges for at lokale folk tror at dere bruker skjønnet, det politiske skjønnet fornuftig lokalt. Ikke for at dere har en formal bakgrunn, ikke for at dere har en særskilt kompetanse, utover å forvalte det folkevalgte skjønn på en god måte på vegne av innbyggerne som stemmer på dere. I et styre, så er det først og fremst ett formål, og det er at bedriften går godt. Det er også en viktig forskjell. Her så har man 7, 8, 9, 10 forskjellige inngangspunkt til hva man vil med bedriften, for å kalle det. Så man er per definisjon uenig til å begynne med her. Og antallet, det er jo alt det der hvor mange som kommer inn etter neste valg, jeg snakker sikkert til da. Så man har vidt forskjellige utgangspunkt, så man kan ikke sammenligne det der til. Reglementet til slutt, reglementet som nå er lagt frem, har vi hatt ekstern bistand til. KS-advokatene har bistått og gått gjennom hele det forslaget. Så det er gjort, det er ikke gjort av bedriftshelsetjenesten, men de har ikke kompetanse på offentlig forskning, de har kompetanse på arbeidsmiljø. Av oss som sitter rundt i bordet her, så er det kun jeg som er omfattet av arbeidsmiljøloven. Ingen av dere. Så det er et politisk reglement. Har ikke noe med arbeidsmiljøloven å gjøre. Om man mener at den burde av det, ja vel, men det bestemmer man hverken rundt dette bordet eller på andre bordet. Det skjer på Stortinget. Så jeg tror det lurt at man gjør som man even var inne på egentlig, og så ser fremover hvordan skal vi gjøre dette best mulig, bli ferdig med omkampene, og så er det sånn halsannheter som det ble kalt til her, tror jeg. Det er jo lurt å unngå. Det bringer oss hvertfall litt sammen, hverken tillit mellom administrasjon og politikere, eller internt mellom folk og åpne. Takk. Da er det replikker på denne, og det er det siste som skjer nå. Ja, jeg reagerer noe sterkt på å bli beskyldt for å komme i halsangrette. Det var det som sto i møtereglementet, enmannsreglementet også. Det er inngjørende. Når det er det er altså ikke tvil, vi har vært på Robak. Ja, men vi er ut av Robak nå. Og
når vi be om ansattes på innkjøpsstopp allerede I 2020, altså det helt hinsides. Så fremover nå. Spørsmålet har vi løkast, og hva kan vi gjøre for å gjøre det bedre? Vi må drive I forhold til inntekten, og det jeg vil tro at kommunestyret kan vedtak og ansatte en, eller få en avtale med et noen som driver med bedriftsansettelse. Takk. Vi har brukt KS, vi har prøvd av KS. Bjarne, du skjer opp med replikk, men da, nå må vi komme inn for noen ting. Vi kommer ikke videre dit vi har kommet. Jeg hører kanskje på både Bjarne og Neven, som sitter der ute. Vi, I møtereglementet forslaget som vi har I sak 2, var det spesielt tatt høgne for dem med budsjettarbeid, og det var nevnt arealarbeidet spesielt da også. Og det kan være noe, og så må vi prøve å komme oss gjennom det året som at før det blir nytt kommunestyre. Ja, vi hører deg ikke, Bjarne, så det for så vidt greit. Ola må få lov til å avslutte her med Bjarne. Ja, jeg synes jo det litt sånn betimelig, og så bare nevne at påstanden min om halvsannheten blir jo bekreftet I innlegget ditt etterpå. Du sier at det jeg sa var injurerende, men det synes du, men du kan ikke bestemme at det det du. Det en rettslig avgjørelse, da. Det en dom som må ha det. Og det så typisk, igjen, gang etter gang, at det blir fremmet et eller annet om at det her ulovlig, det her et brud på et eller annet. Men det synspunkter. Har du fått medhold I nå? Du har synspunkter. Har du fått medhold I nå? 5%. Kanskje, jeg vet ikke. Jeg har ikke reknet. Det ikke interessant å rekne, men poenget at det kommer sånne påstander hele tiden, og det veldig tillitsnedbrytende, fordi at når de blir tilbakevist gang etter gang, så det bare å komme neste påstand, og neste påstand. Og da blir det et vanskelig tillitsforhold, og det vanskelig for oss I administrasjonen å forholde seg til at det blir kastet ut påstander om oss også, som blir omfattet av det her. Og det en reell arbeidsmiljøutfordring som faktisk I hvert fall utfordrer arbeidsmiljøloven. Jeg skal ikke hevde at det lovbrudd, fordi at jeg ikke en domstol. Og det lurt også å ha med til at man ikke en domstol selv. Så man kan ikke bestemme seg for at sånn eller sånn det. Så hvordan leser vi det? Ok, nå tror jeg vi går inn for landing. Min oppfordring til alle gruppeledere, en oppfordring. Det høres ut som vi må leite etter en advokat bakgrunn som kanskje blir ordfører neste periode. Det det jeg vil avslutte med å si. Jeg meget provosert over det som kommer fram om det å være ordfører. Ja, vi lekfolk, og være helt feilfri, det klarer alle, det jeg satt mange feil, kommer ikke til å være fremover. Så hvis vi skal ha en som helt feilfri, så må vi I hvert fall lete at en som jurist og kan alle lover og regler på til punkt og prikke. Det vil jeg avslutte med, og så går vi til lunsj, og den ut på kjøkkenet. Takk for møtet, folkens. Takk for møtet. Det min feil til å gjøre. Nå, vi ikke